mange opplever storm og uvær i livet. Er det noe jeg kan gjøre for deg, Espen? Nei, det er ikke noe å gjøre. Jeg skjønner at du har det vanskelig nå. Hun er borte, Anita. Mm. Jeg er lei meg, jeg også. Hun er død. Hun er død, og det er min skyld. Espen, du må ikke si det. Jo, det er min skyld. Nei, men hva er det du mener med det, da? Jeg har oppført meg helt forferdelig. Du, Espen, da. Jeg visste at hun ikke kom til å tåle det. Espen, hør her. Jeg skremte henne. Jeg trua henne. Og jeg jagde henne på dør. Du, hun var gammel. Og så hadde hun et svagt hjerte, og det stanset. Det er ingen som kan klandres for det. Jo, jeg visste om det. Hun sa det jo gang på gang. Ja, men hun klaget jo alltid over alt mulig. Ja, men jeg tok ikke hensyn til henne enn hun ba meg om det. Hun ba meg så pent om å holde opp, og jeg ga meg ikke. Espen, du har alltid tatt hensyn til henne. Nei, det har jeg ikke. Det eneste jeg ville var å få henne vekk. Jeg ønsket at hun skulle dø, det var det jeg gjorde. Å, vær så snill, Espen. Du må høre på meg. Det var ikke din skyld at hun døde. Nei, da, alt er under kontroll, Håkon. Du kan ta det helt med ro. Han blir varetektsfengslet i løpet av ettermiddagen. Mm. Mappa hans fra Stasi er på vei fra Berlin nå. Ok. Ha det bra. Hei. Du lover ikke for mye nå, da. Nei, det er ikke noe problem. Mappa kan være hvert øyeblikk, ja. Vi skal i forårsetten 7:00. Du har nok til å overvise de. Ja, da, det har jeg. Bare pass på at vi holder tidsfristen. Mm. Vil du snakke med den nå? Ja, greit, ja. Og du, gi beskjed når mappa kommer. Ok. Jeg forlanger å få vite med hvilken rett det har anholdt meg. Sett deg nå, Walter. Den norske varetektspraksis er helt urimelig. Lyst på kaffe? Jeg vil vite hva denne saken dreier seg om. Jeg tror du vet hva denne saken dreier seg om, ja, Walter. Sukker? Nei. Noen vil jeg ha en forklaring. Ja, men det skal du få. Du er mistenkt for mord, spionasje og for å opptrå under falsk identitet. Neida, bare slapp av. Dette her tar vi stille og rolig. En ting om gangen. Milk. Du må unnskylde at jeg kommer så tidlig, Nora. Ja, men det går bra. Vil du ha noe til inn og sånn? Nei, takk. Ja, jeg kommer egentlig bare for å si det at... Hva da? Ja, nå er alt overstått, og at han ble dømt i går. Så jeg kommer egentlig bare innom for å høre om du... Hva fikk han da? Hei! Hei! Er du også her? Hva fikk han? Han ble dømt til 4 års fengsel. Bare 4 år? Ja. Da ble jeg 21. Han fortjener mye mer. Ja, vi må jo være glad for at han ble dømt. Går det bra, Nora? Vil du at jeg skal si fra på skolen at du ikke kommer? Nei. Det går bra. Du behøver ikke å komme, altså, hvis du ikke vil. Det går bra. Jeg kom bare litt senere. Takk for at du kom. Ok, da snakkes vi senere da. Hvor er det blitt av mennene våre da, Frusha? Vi sitter inn og leser Koran. Nå igjen? Skal vi gjerne litt vin? Pass munnen din. Men jeg tror Shehzad begynner å like det. Ja, da kan du se.
Er du lykkelig nå, da, jenta mi? Mm. Har du tenkt å lage alt det her? Ja. Hva trodde du da? Vi skal jo ha en skikkelig bryllupsfest. Ja, men... Bra og halva, Vera. Kanskje alt det her? Det blir kjempebra, da. Men du? Ja. Det der med den kjolen. Hvilken kjolen? Jo da, jeg har bestilt den. Men fra katalogen? Ja. Å, tusen takk. Alt er under kontroll. Nå må bare pappa og Selim bli enige om medgiften. Peanuts, vi bryr oss ikke om medgiften. Vi klarer oss helt fint. Ja da, men det er en symbolsak mellom familiene. Det er fedrene som skal bli enige om den saken. Ja. Zdase, agent. Spion. Alt du påstår, det er jo helt absurd. Det må da selv du skjønne, Birkedal. Du synes vi setter morsomt, du? Ja, jeg gjør virkelig det. Hvordan kan du påstå dette uten et fnug av bevis? Det finnes arkiver, vet du. Og hva så? Nei, det er mye interessant informasjon i gamle Stasi-arkiver. Du hør her, Walter. Du behøver ikke innrømme det overfor oss. Du blir framstilt for varetektsfengsling i ettermiddag uansett, du. Det kan du ikke, uten bevis. Det vet du. Ja, mer enn du tror. Dokumentene kommer. Det har oppstått problemer der nede. Bare storme rett inn under vielsen. Dra til deg og gå igjen. Du da? Du sa hun var død. Jeg trodde at hun var det. Ja, så var hun altså ikke det da. Nei. Oppfør seg på den måten. Hun ødela jo hele bryllupet vårt. Randi har alltid vært litt ustabil. Litt ustabil, dette er jo helt vilt. Det ble jo for mye for henne da. Å komme tilbake og oppdage at jeg stod brud. Ja, ja, men det går jo ikke an å oppføre seg sånn da. Det kan så si. Skjønner ikke at du kan ta det for rolig. Hva i huleste er dette her for noe? Mette Myklebust er avslørt. Hun kom aldri til Sydpolen. Det er ikke mulig. Det går bare ikke an. Hva sa de da? Nei, de sa ingenting, bortsett fra at mappa er borte. Du vet hva det betyr? Ja, det gjør jeg vel. Det betyr at vi ikke har noen konkrete beviser å legge på bordet. Hva med mordet på den tyske kvinnen da? Kan vi prøve å holde ham for det? Nei, vi kan ikke bevise noe. Hva annet har vi da? Vi må bare ha den mappen, så enkelt er det. Før klokka 7 må jeg ha noe konkret å legge frem for forhørsrett. Shit. Det kan se ut som den godeste Walter har klart å bringe oss alle ut av fatning. Det skal ikke han klare. Nei vel? Jeg skal få henne til å tilstå. Randi Berg var verdens første lesbe på Sydpolen. Hva er dette da? Så svar da, er det sant det som står der? Ja. Så alt det du har fortalt er bare en løgn da, altså. Ja, det er forferdelig. Hva er det du har gjort da, menneske? Hva er det du holder på med? Værforholdene var helt håpløse. Vi gikk oss bort. Det var helt jævlig. Så begynte vi å krangle. Ja, og så da? Vi ble enige om å gå hver for oss inn til siste base. Jeg kom først, og jeg ventet og ventet. Hun kom ikke. Jeg trodde hun var død. Du trodde hun var død? Jeg vet sikkert på at hun var død. Ja, og så da? Du kommer hjem, du dikter opp en historie, du blir feiret som en helt. Du aner ikke hvordan jeg har hatt det, Roy. Hvordan jeg har angret. Angret, ja. Det ser ut som du har nytt den oppmerksomheten du har fått. Jeg visste ikke hva jeg gjorde, Roy. Jeg er litt helt ørska. Og jeg orket ikke tanken på at alt skulle være på Jevis.
Vet du hva, dette er noe av det verste jeg har hørt. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Kan du tilgi meg, du? Ja, selvfølgelig kan jeg tilgi deg. Det er vel heller et spørsmål om Randi kan tilgi deg. Hej Nora. Hej. Hej. Får jag slå mig ner? Ja. Tack. Tack för sist förresten. Ja, du är kämpepörslig. Mm. God pizza. Du, jag hörde om domen. Jag är bara glad att jag har överstått det. Jag tänkte om du behöver hjälp med något. Måla huset eller... Jag menar, du får inte dra dig för att be om hjälp. Det är inte så lätt helt inne, eller? Nej, jag vet. Jag vet inte om det är lust där, men jag... Vadå? Jag tänkte att du kanske vill börja träna igen. Jag tänkte lite på det. Ja, bara om du vill, alltså. Ja, det är rätt. Okej. Okay. Nästa vecka kanske? Mm. Ja, säger vi så. Allah akbar. Allah akbar. Allah akbar. Atta lillahi wa salawatu wa tayyibat wa salamu ala barakatuhu wa salamu ala ala ba'dat ala wa ashadu anna la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad abduhu wa rasulullah. As-salamu alaikum wa rahmatullah. As-salamu alaikum wa rahmatullah. Det är nog för idag, Shahzad. Du har gjort det stora framskritt. Det är bra. Alin. Det har kommet en fax til deg fra Salim. Salim? Hvem er Salim? Oh, det er han, pappa. Han har sendt en liste over det de ønsker i medgiften. En brorister, mikrobalgan, en masta. En masta? Jeg er sikker på at det står en masta. Men det står enda mer her. Ja, dere har jo bare en datter, og hun skal gifte seg bare en gang, så. Det er en side til. Philips farge-tv, 28 tommer, en Akai videospiller, stereo og det hele. Er ikke litt orimelig, ikke sant? Ja, men tradisjonen påbyr jo medgift, sant? Men Koran påbyr måtehold. Skjønner dere ikke det? Dette her er nesten interessant, det. Hva da? Nei, å ha en sånn type som deg sittende foran seg. Synd jeg ikke kan si det samme. Du, det er litt av et spill du har bedrevet. Du, si meg, hvordan hadde du det egentlig under oppveksten? Men opplevde du noe helt forferdelig, eller er du kort og godt født sånn? Men det du gjorde krever jo helt eksepsjonelle egenskaper. Jeg har ikke gjort noe, har jeg sagt. Så du har ikke det? Vet du hva, da tror jeg må ta frisk litt opp i hukommelsen din, ja. Jeg begynner å bli ganske lei dette, men hvis du absolutt vil. Du var på Trygve sitt rom da han døde. Hvor ofte må jeg si dette? Ja. Jeg var på sykehuset den dagen. Når var det du kom dit, sa du? Det husker jeg ikke så nøye. Det var etter jobben en gang. Du har tidligere sagt at det var klokken 6. Eller var det ikke det likevel, kanskje? Ja. Det er jo etter jobben. Tilfeldigvis under vaktskiftet til sykepleierne? Det vet jeg ingenting om. Blir du forstyrret? Du ble ikke forstyrret. Ja, ble du det? Håkon og Nelly kom. Ja, men da var vel Trygve allerede død, var han ikke det? Jeg har ikke drept ham, har jeg sagt. La oss repetere noe av det du har sagt. Du er Nelly Frylunds sønn. Du har en rival, og det er Trygve. Han dør mens du besøker han på sykehuset.
Du tar deg av begravelsen. Like blir borte. Som eneste arving så overtar du ledelsen av fabrikken. Hvis ikke det var deg dette her dreide seg om, ville du ikke da funnet dette her litt, hva skal jeg si, litt påfallende? Jo. Anita. Hei. Du så ikke Billeba på din vei, vel? Hun skulle ha vært her for lenge siden, men jeg har ikke fått tak i den. Hva? Kan jeg få nøkkelen? Ja, selvfølgelig. Vi skal se. Ta en her. Ja, takk skal du. Du hadde ikke hatt mulighet til å stå her litt mens jeg stikker opp og ser etter deg? Roy. Ja? Det er Erna. Nå igjen. Hun er død. Hun døde i går. Hva? Hvordan skjedde det? Hjertet sviktet. Shit. Hvordan tar Espen dette her, da? Da er det forferdelig tungt. Og det verste er at han bebreider seg selv for det. Herregud, hun har klart å gi en dårlig samvittighet selv etter at du er der. Ja, vær så snill, Roy. Han tror det selv, ikke sant? Han bebreider seg selv for det. Dette er jo helt sykt. Han begynte å skrike til henne, og så fikk hun et illebefinnende. Og så fortsatte han bare å skrike og beskylde henne for å være hypokonder. Men det var jo det hun var. Hypokonder av verste slag. Vær så snill, da. Det har låst seg helt for han, altså. Det roer seg nok når det verste sjokk er over, ikke sant? Tror du ikke det? Jeg vet ikke. Jeg har sett mange sørgende mennesker i mitt liv, men jeg har aldri sett noen som har vært så fortvilet. Vil du at jeg skal snakke litt med henne? Jeg klarer ikke å trøste ham. Du... Det går nok bra med å få dette her på avstand, ikke sant? Det ordner seg. Hva er det med dere? Nei, vi har fått kravliste fra lofotværingen Salim. Hva slags krav da? Krav om medgift. Dette går ikke. Det er helt umulig. Hvorfor det? Det er jo helt vanvittig. Shazan har jo gode inntekter på det hele. Se selv. Skal hele bryllupet mitt bli ødelagt på grunn av en brødryster nå da, liksom? Det er ikke bare brødryster. Det er hele to sider. Ny liste. Nå har vi kommet skikkelig i sigen, og han der Salimi. Tidlig var med Shazans lekte på. Ikke bland deg opp i noe du ikke har noe med, ok? Nei, vet du hva? Jeg vet hva vi gjør, jeg. Jeg kan gifte meg med søsteren til Shadda, det. Så kan vi bare kreve kravelsen tilbake. Fett nok, det. Kutt ut. Nei, dette er helt umulig. Hjørne, sofa i skinn, hi-fi bilstereo, opps, TV-apparat må være widescreen. Dette går ikke. Det kan du bare glemme, Sofie. Vi har ikke råd til dette. Hvor er Shazan? Jeg skal begynne å trene igjen, da. Ja, vel? Hvem er den, da? Med bror. Med bror? Ja, det var han som spurte, da. Jeg synes du sier bare ja, bare fordi han spør deg, da. Har du lyst til det, da? Det skal bli litt godt å komme i gang igjen. Er ikke det greit, da? Jo, det er kjempefint, da. Det er sikkert bra for deg, det. Hva er det? Ingenting. Er det fordi at det er bror som skal trene meg? Nei. Du er ferdig med den brogreia for lenge siden. Er du helt sikker på det? Helt sikker.
Assalamu alaikum, Sofia. Kom hit litt, Shahzad. Er det noe galt? Du må snakke med faren din om kravene til medgift. Han var tydeligvis misforstått. Tvert imot. Pappa har ikke råd til å kjøpe alt som står på disse listene her. Det skjønner vel du også? Foreldrene mine vil bare at vi skal ha det bra. Det må vel du også skjønne. Men vi trenger ikke bil med stereo for å kunne gifte oss. Ja, men Mixmaster og mikrobølgeovn, det må du ha, Sofia. Du som skal være den perfekte husmoren. Jeg trenger ikke disse tingene i det hele tatt. Falsk bekjennhet, ingen lid. Dette er jo ting du ønsker deg, jo. Her prøver vi alt for at vi skal ha det bra. Og du er bare utakknemlig. Dette er utpressing. Hvordan våger du å prate sånn om foreldrene mine? Det er jo du som har fått dem til å gjøre det her. Det skjønner vel jeg også. Ja, og hva skulle jeg sagt når du spurte om hva vi ønsket oss? Vi? Du tenker jo bare på deg selv, jo. Beskylder du meg for å være egoistisk? Det er jo det du er! Nå er det nok! Vet du hva? Jeg trodde du hadde forandret deg, men det har du tydeligvis ikke gjort! Det er tåpelig, jeg har jo sagt. Hårreisende! Respektløst! Typisk, altså. Mie vil ha mer. Du må i alle fall ta kontakt med han. Det skal du være sikkert på at jeg skal. Dere blir nok enige til slutt, skal du se. Dere slipper alt sammen. Det blir ikke noen bryllup på lov som er brutt. Han gikk på skolen. Han sov her i natt, ikke sant? Da har du egentlig ingenting med. Hvor er han? Jeg vet ikke. Du kan ikke du bare gå nå. Dere er fornøyde nå, he? Hva mener du? Tenk å gjøre noe sånt mot sin egen far. Begriper du ikke hva du har gjort? Å bli uskyldig dømt for incest betyr å få resten av livet ødelagt. Uskyldig dømt? Du vet jo hva han har gjort mot meg. Hvis du hadde visst hva han hadde gjort mot meg, vil du vite det? Så svar da. Vil du vite hva han har gjort? Du, bror? Tror du på noe? På Gud eller... et eller annet? Tror på Gud? Jeg vet ikke. Jeg har... ja, på noe sett, kanskje. Nei, for vi har aldri snakket om det, tror jeg. Jeg synes det er litt rart, da. Det har ikke funnet tid. Det har hendt rett mye på siste tiden, men det... litt for mye, spør du meg. Det er kanskje en mening med alt som skjer. Jeg håper at det er en mening med alt som skjer. Det kjennes i alle fall skjønt at... at ting har lugnet ned seg. Du, jag ska börja träna Nora igen. Så bra. Jag tror det kommer att gå fint med Nora. Går mycket bättre på terapitimen. Och Björn Ståle, han har egentligen blivit dömd. Och Walter arresterat.
Och jag har fått dig tillbaka. Livet kanske inte är så tokigt ändå, va? Det är kul som vi har varandra. Så är det sommar i. Satans. Ja, man älskar under åpen himmel. Visst man är glad i kull och sludd och regn och sånt. Han sa att det var vår egen lilla hemlighet. Utpå så var det som ingenting hade skett. Altså, du har ikke hørt alt. Jeg hadde jo aldri trodd. Nei, ingen som har trodd, nei, ingen. Jeg tror deg, Nora, jeg mener det virkelig, jeg tror deg. Den som har trodd meg, Nikolai. Er det noe jeg kan gjøre for å hjelpe? Å rydde opp i din egen familie først. Hvordan går det med deg? Dårlig. Så jeg har tenkt på deg og Shehzad og det med forlovelsen. Det er ikke noe meg i oss, altså. Nei, vel? Kan ikke du fortelle meg hva som egentlig skjedde? Det har ikke skjedd noe. Ja, men så blir noe må jo det være. Jeg har bare forstått hvordan han egentlig er. Ja, vel? Han er en pengerisk løgner som bare opptatt av seg selv. Hva mener du? Det er han som har stått bak alle kravene, mamma. Dette med medgift, det er ikke så enkelt, Sofia. Han har løyet og drevet med utpressing. Nei, det tror jeg ikke Shehzad har gjort. Jo. Shehzad kan være litt selvopptatt i hvordan. Men det skal ikke være sånn. Nei. Jeg vil ikke være gift med en sånn mann. Nei, skjønner du det? Men skal du ikke prøve å snakke med han en gang til? Det er ikke mer å snakke om. En av de nærmeste, Espen. Det var min skyld, Roy. Det var min skyld at mamma døde. Du må ikke tenke sånn, Espen. Du. Nå blir du med meg ned på Punjab, og så spiser vi litt. Jeg spanderer. Nei, jeg må være her, ja. Du kan ikke mure deg helt inne heller, da. Dette hadde ikke skjedd hvis jeg hadde vært en god sønn for henne. Men du var mer enn en god sønn for Erna. Jeg tror nok du var mer enn ufortjent av og til. Ikke snakk sånn om mamma, du kjente henne ikke. Hva er det du mener du skulle ha gjort da? Det var min skyld, Roy. Folk som lider angina må ikke utsettes for følelsesmessige påkjenninger. Hun leste det for meg gang på gang i legeboka si. Se her. Du... Espen, hun hadde levd livet sitt ferdig. Nå må du begynne å leve livet ditt. Det er ikke så enkelt, Roy. Jeg må stå til ansvar overfor Gud. Men du har et ansvar overfor Anita og barna også. Du skal vokse opp med en morder til far. Skjønner du ikke? Jeg drepte henne. Du er helt utslitt, Espen. Nå får du snart dette her på litt avstand når du får hvilt deg litt. Slutt med de tvangstankene dine. Jeg kan ikke hvile, Roy. Ingen kan ta denne byrden fra meg. Jeg må legge syndene mine framfor Gud.
prøve å gjøre dette her litt enklere for deg selv. Det vil du kunne komme til å tjene på. Hva mener du? Jeg mener at hvis du litt samarbeidsvillig, så vil det påvirke straffutmålingen. Samarbeidsvillig? Hvis du tilstår, så vil du få en mildere dom. Det blir ingen dom, har jeg sagt. Og det vet du godt. Gjør det? Det jeg vet er at du skyldig i en rekke alvorlige forbrytelser. Og de må du stå til rette for uansett hva du finner på. Hva vil du jeg skal gjøre? Tilstå! Vi vet alt. Stasi har sendt oss alt det vi trenger av beviser. Vi vet alt, Walter. Du kan bare tilstå. Dette er jo latterlig. Skal dere flytte, eller? Kan du hjelpe meg å ta i her? Jeg skal ha alt dette ut av huset. Alt skal vekk. Hva som har skjedd nå? Walter i fengsel. Han er arrestert. Nei, hvorfor det? Han livsfarlig, Roy. Jeg visste om det lenge, men jeg har bare ikke kunnet si noe. Det så grusomt. Ta det helt rolig nå. Vet du hva, Trygve Fryden, men han døde ikke. Det var Walter som drepte han, Roy. Sier. Og det verste er det at han var jo ikke broren hans engang. Og Walter er jo ikke Walter. Walter er en annen. Han har truet oss på livet. Å, Gud, jeg har vært så redd. Hva er det du sier nå? At Walter ikke er Walter? Nei. Han er ikke det. Hvem er han da? Han er spion. Han er gal, Roy. En spion? Han har lurt oss alle sammen. Alt er bare løgn fra ende til annen, og jeg at det kunne være så dum. Hva skal jeg gjøre der? Nikolai. Pappa? Er det du? Jeg leter etter deg. Vi må snakke sammen. Ja, bare snakk i vei, du. Det trengs ikke for min skyld. Nei, men det trengs for min skyld. Jeg vil ikke tilbake til blindeskolen. Du skal selvfølgelig slippe å dra tilbake dit. Ja, men på visse betingelser. Nei. Hva er det da? Jeg snakket med Nora i dag. Hvorfor det? Hun fortalte meg alt sammen. Å, herregud, stakkars barn. Jeg vil bare si deg en ting, Nikolai. Selv om jeg ikke er så flink til å vise deg på den riktige måten, så vil jeg at du skal vite at jeg er veldig stolt av deg. Og at jeg forferdelig glad i det. Kake også. Vi skal feire ikke at Walter er kommet i fengsel, kanskje? Nei. At du er hjemme igjen. Du må aldri være vekk fra meg så lenge, men lover du det? Jeg liker ikke å være alene, vet du. Kanskje får ingen passe på deg, da? Jeg trenger vel ikke å bli passet på, vel? Du, kan ikke du ta deg fri fra jobben i dag, da? Åh. Så kan vi kose oss sammen. Det går ikke, det. Det vet du. Ja, jeg gjør vel det. Her. Ta med deg, Dida. Jeg skal jobbe som en svin, da. Så kommer jeg hjem før du legger deg, ok? Dag. Nå tror jeg lille far har fortjent å få seg litt fri. Skal du ut?
Takk for mat. Hvor skal du? Jeg skal ut. Stevnemøte med den nye flammen igjen? Kanskje det. Nå skal ikke du legge nesa di opp i noe du ikke har noe med. Husk på det vi snakket om da. Ja da. Ja, du ringer og får tak i Randi, ok? Ja, vi skal gjøre det, har jeg sagt. Det viktig at du snakker med henne nå, altså. Ikke lukk opp. Ikke gjør det! Hvor hun? Unnskyld. Hei. Hei. Du, er det noe sted vi kan snakke? Jeg bare prater med deg, det er ingen her. Det her går ikke lenger. Men var det ikke fint da? Synes ikke du også det? Vi er nødt til å prøve å glemme det. Men jeg kan ikke glemme det, Gry. Det var noe som skjedde mellom oss to. Dette er helt vettig. Jeg går rundt meg selv hele tiden, kaster ting på gulvet og jeg tenker på deg hele tiden, Gry. Ikke gjør det her. Jeg klarer ikke det her. Er du her? Ja. Ja, hun skulle bare... Ja, nå går jeg her. Ja, hun skulle bare gi en beskjed fra budfirma til Steinar. Det hastet veldig. Åja. Ja. Takk for at du kom, Storbølle. Jeg er så fortvilet. Det er bra at du angrer, Espen. Du skulle bare gjort det litt før. Erna var et varmt og godt menneske. Jeg tenkte bare på meg selv. Jeg prøvde jo å si det. Jeg har begått den største synd et menneske kan begå. Jeg har vondt av deg, Espen. Samme hvor sint jeg var sist vi møttes. Jeg synes synd på det. Jeg angrer så forferdelig. Det du har gjort er ikke en kristen verdig. Men hva skal jeg gjøre da? Finns det tilgivelse for det jeg gjorde mot henne? Det er bare en ting du kan gjøre. Ja. Du må gjøre opp for deg, både i himmelen og på jorden. Vi ber for deg, Espen. Du kan trenge det nå. Sitter du her og jobber? Fikk du ikke sove nå? Jo da, fikk sove litt. Tenk at det er over. Jeg kan nesten ikke tro det. Kjetil har han nå. Det må jo ha vært forferdelig for Billeba. Måtte bo sammen med ham. Ja, hun har hatt det stritt, det er sikkert. Vi får ta en tur bort til henne. Kanskje hun trenger å snakke med noen. Nå synes jeg at du først og fremst bør ta hensyn til deg selv. Hva tror du kommer til å skje med ham? Sender han tilbake til Tyskland? Jeg vet ikke. Om han blir her eller sendt dit. En ting er i alle fall sikkert. Han slipper ikke ut før vi ligger i grava. At vi endelig kan få slappe av litt. Jeg gjorde det ferdig da, så gå bort til Bilba. Jeg ikke stå der og forstyrre meg da. Ja, Walter, er du klar? Klar? Til hva da?
Til hva da? Til forhørsretten, selvfølgelig. Men du har ingen bevis. Hva vet du om det? Har du fått noe? Nei. Er dette så lurt da? Du, vi har ikke noe valg. Men du sa det jo selv, uten den mappen har vi jo ingenting. Du, vi har masse indiser. Ah, det er syltet, det vet du. Det holder ikke. Du, vi må prøve. Vi kan klare å slippe nå. Gjør det vondt? Jeg er fortjent å få juling. Det var jo ikke din skyld at vi kom bort fra hverandre. Du måtte jo tro at jeg var død. Det var jo forferdelig. Og jeg som ødela bryllupet ditt. Jeg skulle aldri ha gått til avisen og løgnet for den. Ikke tenk mer på det nå, Mette. Det er over. Jeg skal aldri mer gjøre deg noe vondt, Randi. Vi skal aldri mer svikte hverandre. Hva er det? Har du truffet en annen? Jeg har giftet meg, da. Ikke kom og fortell at det har noe med saken å gjøre. Har du funnet en annen dame? Nei, det har jeg ikke. Det har du det. Jeg kjenner lusa på gangen. Randi, da. Jeg kjenner deg, jeg, Mette. Jeg burde ha skjønt såpass. Så sen du ble? Ja, jeg kan ikke bli så lenge heller, da. Skal du hjem? Ja. Pappa og jeg har pratet sammen. Ja. Han sa at du hadde fortalt han alt som hadde skjedd. Bare rant over. Det var bra at du fortalte han det, da. Det var kanskje det. Jeg tror det var bra for meg, i hvert fall. Takk, Nicolai. Hva da? Alt. For at du skjønner. Går det bra for deg at du er alene her nå? Ja. Ha det. Ha det. Espen! Hvordan går det, Espen? Har Roy vært her? Ja. Storbjørn også. Men var det bra å snakke med Roy? Det er ikke noe vits å blande Roy opp i dette her, Anita. Han skjønner jo ikke hva det vil si å stå til ansvar for Gud. Men Storbjørn gjør det. Men vet du at du har det forferdelig vanskelig nå, Espen? Men livet må gå videre. Vi må be om styrke til å komme gjennom denne sorgen. Jeg må sone min straff. For Gud og mennesker. Det er min eneste redning. Hva mener du, Espen? Jeg har bestemt meg, Anita. Jeg vet hva jeg må gjøre. Jeg må gå til politiet. At du har klart dette, Billeba, det er helt fantastisk. Ja, det har vært hardt, det må jeg innrømme. Men det har jo ikke vært litt for dere heller. Nei. Nei, jeg tror ikke helt at jeg har forstått dette her ennå, jeg. At han har greid å lure oss alle sammen. At ingen av oss har merket noen ting. Så jeg som var sikker på at han var sønnen min. Nei, jeg fatter ikke at ikke vi har gjennomskutt han. Du kan så si. Og sånn som jeg slet for å få deg til å godta han.
Ja, heldigvis er alt over nå, i hvert fall. Aha. Velkomstkomiteen er på plass, ser jeg. For en hyggelig overraskelse. Silje? Hei. Nei, jeg aner ikke. Nei, gudskjelov, han sover. Ja, han påstod jo til og med at Kjetil hadde bedt han om unnskyldning. Det er jo helt grotesk. Ja, Gry og Steinar kommer over med en gang. Jeg må innom Kjetil først. Ja, de kommer her nå, ser jeg. Du får forberede Håkon og Nelly, du da. Ja, du også. Hei. Grep på deg, Gry. Du, hvor lenge skal jeg inn? Du kjører, Steinar. Ok, skynd deg med Gry. Kom igjen, skynd deg. Det var som pokker at den måtte la han slippe, altså. Å se den drittsekken spasere ut av forhørsretten med et flir rundt kjeften. Vi visste jo det ikke ville holde uten den mappa. Jeg skjønner ikke at det går an, jeg. At en mappe bare kan forsvinne på den måten der. Jeg mener simpelt en forsvinne. Nei, han må ha kontakter, altså. Vi får bare fortsette. Guds fred. Morgen. Har Espen vært her? Espen. Espen Hjeltevik? Nei, nei, han har ikke vært her. Har du tid et øyeblikk? Ja, et lite øyeblikk, så. Vær så god, sett deg. Visste du at moren hans, Erna, er gått bort? Ja, jeg har hørt noe om det. Hun har vært syk en stund. Hjertet, var det ikke? Ja, på en måte. På en måte? Jeg vet ikke riktig hvordan jeg skal få sagt dette. Men Espen plaget moren sin. Espen Hjeltevik? Hun fortalte meg det selv. Hun var redd ham. Ja. Jeg kan nærmest si at han terroriserte henne. Du, unnskyld meg, men jeg har litt dårlig tid nå. Espen har selv innrømmet det. Ja, at han plaget moren sin.
at han fremprovoserte hjerteinfarktet. Du mener at Espen hjelper... Det var akkurat dette hun fryktet. Ja, men hva mener du politiet kan gjøre med dette her? Ja? Gjøre? Men det er jo mord. Jeg forstår at det er en spesiell sak, men ikke desto mindre må dere ta den alvorlig. Vi skal selvfølgelig ta den alvorlig hvis det er sant det du sier, men det er jo neppe en sak for politiet det her. Espen har jo selv innrømmet det. Men skal dere ikke ta den inn til avhør engang? Jo da, vi kan selvfølgelig ta en prat med han for å høre hans versjon, det kan vi gjøre. Det er alt jeg ber om. På vegne av Erna. Ja, det er det minste hun fortjener. Og jeg som var så sikker på at nå var alt dette her ute av verden. Hadde myndighetene gjort jobben sin, så hadde dette vært over for lenge siden. Slapp den bare helt uten varsel da? Ja. Han kom bare feien inn som om ingenting hadde hendt. Altså, jeg forstår ikke hvorfor ikke politiet kan holde på. Men han må vekk! Vekk! Jo, men de gjør vel det de kan da, for å få ham inn igjen. Det får vi håpe. Går det bra med det, farmor? Ja, det går bare bra med meg. Du kan ikke gjøre dette her, Espen. Jeg må. Men hva med barnet vårt da? Espen! Mamma er død, Anita. Ja, hun døde av hjerteinfarkt. Skjønner du ingenting da? Hvis ikke jeg melder meg nå, så begår jeg enda en dødssynd. Unnlatelsessynden. Du vet hva det står i Bibelen, Anita. Vær så snill, Espen. Jeg er nødt til å følge min egen samvittighet, Anita. Det er du skremmer han. Jeg tar Fredrik med til dagmammaen. Mer kan jeg ikke gjøre. Han fortjener en annen far enn meg. Men hva gjør dere da? Nei, vi venter jo fortsatt på den mappen da. Det er faktisk vårt eneste håp. Herregud, hvordan kunne den Stasi-mappen bare forsvinne da? Ja, hvor ofte har ikke jeg stilt meg selv det spørsmålet? Spørsmålet er jo hva dere har tenkt å gjøre nå. Vi gjør det vi kan. Herregud, mannen har jo tilstått, Kjetil. Ja, til deg, men det er bare påstand og påstand, det. Resten er jo bare indisier. Ja, men hva med oss? Hva skal vi gjøre da? Jeg skjønner at dette her er vanskelig, men han tror han har vunnet spillet, og det er veldig viktig at han fortsetter å tro det. Så vi skal fortsette som før og bo sammen, det er det du mener altså? Ja, for å si det rett ut, så er det viktig at han ikke forlater Solbekk, siden mappen kan være her hvert øyeblikk. Og så da? Det er veldig viktig at han blir beroliget, så at han holder seg der han er. Ja, vi passer jo på ham. Vi kan være helt trygge på det. Så vi skal fortsette som før, det er det du mener altså? Ja, det hadde vært det beste. Gjør det dere pleier å gjøre. Gå på jobb og oppfør dere minst mulig provoserende. Ja, det er lett, kan du tro. Det er ikke lett. Men det er viktig at vi er tålmodige her. Ok. Ok, da. Så skal jeg snakke med de andre. Bilba? Bilba? Ja, han sa det. Fortsett som før. Hold han i Solbekk og for all del ikke provosere han. Vet du, det kommer ikke på tale om at jeg gjør det. Det viktigste er vel at Walter blir tatt. Det er vi enige om. Ja, han sa at politiet skulle holde han under oppsikt hele tiden.
Jeg setter over litt mer kaffe. Vi har ikke gjort annet enn å drikke kaffen, eller sett deg ned. Dette er viktig for deg også. Ja, men jeg setter over litt mer kaffe. Hvor lang tid kan det ta da? Nei, den Stasi-mappen kunne dukke opp når som helst, sant? Og i mellomtiden skal vi bare ha en i hus og late seg ingenting. Det er jo egentlig det han mener. Hvor skal du inn? Jeg skal bare ut og ha litt frisk luft. Nei, det skal du ikke. Hallo, Steinar, kom igjen. Det er viktig at vi er sammen om dette. Ja, hva gjør vi? Nei, har vi noe valg? Nei, vi har vel ikke det. Gry, hva sier du? Skal vi bare fortsette å bo i samme hus, da? Ja, vi er nødt til det, jenta mi. Altså, det vi må gjøre er at vi må få Walter til å føle at, at alt er som det pleier. Nei, vi får gjøre som Kjetil sier. Vi behøver ikke gå dit nå med en gang. Nei, jeg skal til lege med Madonna. Hvorfor er hun syk? Nei, da, det er bare en kontroll. Hei. Mette er ikke inne akkurat nå. Ok. Kan jeg komme inn litt? Ja, klart det. Kan jeg by deg på te? Ja, takk. Jeg hørte dere hadde fått skværa opp. På en måte, men... Hva er det for noe? Kan jeg spørre deg om noe? Ja, klart det. Har Mette funnet seg en annen? En annen kvinne, mener jeg? Nei, ikke det jeg vet om. Uten å si noe til deg, kanskje? Nei, jeg tror ikke det. Vi har blitt enige om at vi skal være åpne når det gjelder sånne ting. Jeg har funnet en annen. Men ikke Mette, altså. Nei, sånne ting, det skjer jo når du minst aner, ikke sant? Jeg hadde helt gitt opp håpet før jeg traff kjæresten min. Hvor er hun nå? På Helseland. I treningsstudio? Ja. Det er rart med det. Alle de jeg er gift med, de er treningsfanatikere. Vær så snill, Tobias. Det er ikke rettferdig. Å nei? Du kan ikke straffe meg på grunn av at faren min krever alt for mye til medgiften. Han er forretningsmann, tross alt. Hadde du så mye imot det? Nei, kanskje ikke det, men... Nei, nettopp. Det spiller ingen rolle nå. Vær så snill, gi meg en sjanse til. Medgiften betyr ingenting for meg. Det er du som betyr noe for meg. Det er alltid det samme med deg. Du bare prater og prater. Jeg skal prate med han pappa og be han trekke tilbake alle kravene sine. Kjassa, jeg orker ikke å høre på lærmene lenger. Du, ta en ny runde med Drammen. Ta og sjekk alt de har på navnet til Walter Kloge. 72-73. Det mener jeg absolutt alt. Så ligningspapirer og trafikkbøter og ja, you name it. Ja, hallo, det er Kjetil Bjerkedal her. Ja, greit det. Jeg kan komme over en gang, ja. Hei. Hei. Du, det gjelder Espen. Espen Hjeltvik. Nå igjen. Du må ikke tro et ord av det han sier. Hvem? Espen. Han vil melde seg. Han er på vei ned hit nå for å gjøre det. Ja, jeg får ta en prat med han når han kommer. Ja, men samme hva han sier, så har han ikke gjort det. Hun døde av hjerteinfarkt. Ja, vi. Hun hadde dårlig hjerte. Bare spør legen hennes, da. Det var ikke Espen sin feil. Ja, var du der da han døde, eller? Han vet ikke hva han selv sier. Det går sikkert bra. Altså, hvis Espen er uskyldig, så har han jo ingenting å frykte. Unnskyld meg. Nora har satt opp sitt eget budsjett til sosialkontoret. Jeg tenkte kanskje at du ville ha en kopi. Ja, takk skal du ha. Det går virkelig veldig mye bedre med henne nå, altså. Jo, men det er jo et langt lerret å bleke.
Hvordan fungerer hun på skolen da? Bra. Ja, veldig bra, synes jeg. Hun har skværet opp med bror. Nei, det er så fint da. Ja, han skal begynne å trene henne igjen. Og hjemme da, går det bra også, eller? Ja, altså, jeg jo innom daglig, så å si. Og, ja, jeg tror hun trives med å bestemme meg selv. Ja, det skjønner jeg jo godt. Og så er det en ting til også, det er at jeg tror faktisk at hun har forelsket seg i en gutt i klassen. Hvem da? Nikolai. Han har virkelig hjulpet henne. Ja, du er ikke skeptisk. Altså, jeg vet ikke. På grunn av dette her med Nikolai? Ja. Jeg tror at hun fremdeles har problemer i forhold til gutter. Og så er det noe annet også. Ja, hva da? Altså, det virker jo som det verste er overstått nå. Jeg vet ikke. Det er noe der jeg ikke får fatt i. Jeg tror ikke hun vet det selv engang. Altså noe hun har fortrengt? Ja. Nei, vi får bare være tålmodige da. Jeg håper jo at ting ordner seg for henne nå. Ja, vi får jo virkelig håpe det. Frisk som en fisk. Er du sikker? Du trenger ikke å bekymre deg. Vekta var fin, da. Det er mye for deg nå. For meg? Mann, skole, barn. Neida, det går fint, det. Jeg kunne egentlig lyst til å ta et par prøver av deg også, ja, når du er her nede. Jeg synes du ser litt bleik ut, ja. Nei, bare litt sliten. Kom igjen nå. En blodprøve og en urinprøve. Brett opp ærmet, det er fort gjort. Ok. Pappa, det er ikke sant. Jeg skulle bare si at det ikke var nødvendig med alt det jeg ba om. Nei, det blir for mye. Ja, jeg går tilbake på det. Greit. Nei, ikke nå. Men den bilserien, den går de nok med på. Ja. Ja, jeg må gå nå. Du også. Så der er du, ja. Du, jeg kommer for å melde meg, jeg. Jeg har hørt det. Vent et øyeblikk. Det er Kjetil Bjerkedal her. Ja. Og du kan jo vente et øyeblikk. Du, jeg er litt opptatt akkurat nå. Jeg kan ikke vente litt. Men du, det gjelder mamma. Jeg har drept henne. Ja, jeg har hørt det. Hva? Ja, vi tar det siden. Ja, men... Hør, jeg tenker, kan ikke du bare vente ut på gangen, så skal jeg si fra når jeg er klar, ja. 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 Ok. Ja, det er greit, det. Vær så god. Solo? Var det solo jeg skulle ha? Åh! Unnskyld. Jeg beklager. Sånn. Det skal du ha. Åh, det var deilig. Ja, nå hvordan går det? Er du helt kekta på treninga, eller? Må jo jobbe litt med saken, da. Ja, det blir bra for en, du. Altså, har du noen gang hørt om det her, eller? Grev inneslengen. Ja, vi har jo alle vårt. Jeg må jo jobbe med lårmuskler nå. Du vet hva, det er ingenting i veien med dine lår. For tror du jeg alltid går i tightsa? Hei, Randi. Hva gjør du her, da? Ingenting. Det hørtes ikke særlig spennende ut. Jeg tror jeg tar den solen nå, jeg. Ja. Ta treen, du. Skal du få en krem av meg også? Så her, vær så god. Takk.
Ja, hva kan jeg hjelpe deg med? Kan få en Farris. Så fin. Jeg snakket med han pappa. Han skal trekke tilbake alle kravene sine. Bare sånn uten videre? Vær så snill. Jeg var så dum. Du hadde helt rett. Jeg tenkte bare på meg selv hele tiden. Det gjør du bestandig. Hva skal jeg gjøre med alle de tingene? Uten deg så har jeg ikke glede av dem uansett. Men du trodde det. Ikke nå lenger, Sobia. Helt til du glemmer det neste gang. Det kommer aldri til å skje. Jeg klarer ikke å leve uten det. Hvis jeg bare kunne tro at du mente det. Du må tro meg, Sobia. Jeg orker ikke å leve uten det. Mener du det? Det var deilig det, Vilma. Yes, så fin farge du har fått allerede. Det mangler bare bastskjørte. Takk. Randi! Har du gått helt fra konseptet? Jeg visste det, det er Espen! Du kommer deg ut herfra! Ut med det her har ikke jeg noe med å gjøre, altså. Det er Randi. Jeg sa ut begge to. Og jeg vil aldri se noen av dere her mer igjen. Nei, men jeg tror hun må ringe til en ambulanse. Nei, ikke nødvendig. Her har du han. Var det han som kjørte? Ja, drittsekker prøvde å kjøre han rett ned. To ganger. Ja vel. Da får du bli med oss litt, da.
Er du spennende og gæren, eller? Jeg fatter ikke hva du har tenkt på en gang, jeg. Så du vet jo hva han har gjort. Hvor mange ganger må jeg si til deg at det er ikke din oppgave å ordne opp i det? Fatter du hva du har gjort? Kan ikke du bare la meg være i fred? Du må da skjerpe deg, altså. Begriper du hva du har gjort, eller? Hva forsvarer du her nå? Nei, jeg forsvarer deg. Du kan havne i fengsel for dette her. Herregud, altså. Akkurat som ikke vi har nok problemer som det her. Hvor er farfar? Hvorfor spør du om det? Jeg skal snakke med farfar. Ja, farfar. Hva tror du farfar kommer til å si? Han gratulerer, kanskje. Han er like fortvilt over dette her som jeg er. Kom nå, bli med meg. Hun skulle treffe Steinar for... Vent! Det hele beror på en misforståelse. Uheld. Slipp gutten. Men han skal ikke avhøre. Nei, det skal han ikke. Har jeg anmeldt ham? Vi har vittner som så det hele. Som ikke skjønner en dritt. Vi har vår egen sans for humor. Ikke sant, gutten min? Altså, jeg var litt uforsiktig. Jeg hoppet ut i gaten for å skremme ham. Gutten er helt uten skyld. Men vittnet sier at han prøvde å rygge over deg. Ja, han rygget for å hjelpe meg. Men han kjører litt fort, din slyngel. Han må i alle fall avgi en forklaring. Naturlig. Jeg garanterer han kommer tilbake her i morgen tidlig og avgi full forklaring. Nå tror jeg vi skal roe oss ned, alle sammen. Nikt? Steinar, kom. Takk. Kastet virkelig brusen i trynet på Vilba, altså. Ja, visst. Det skulle jeg likt å sett, Kit. Hva hadde Vilba gjort for meg? Ingenting. Randi misforstod situasjonen helt, og så ble det bare sånn. Så ble det bare sånn? Man begynner jo ikke å slåss sånn helt uten videre, da. Jeg tror ikke det er Randi er rekt i nagla. Men var det jo egentlig ikke bare hennes skyld at det ble sånn, da? Forsvarer du også nå? Det er synd på henne, vet du. Ja, sikkert. Jeg er sikker på at hun føler seg svikta og utenfor. Vi er jo hverandre, vi er jo en familie. Randi har ingenting. Men det er rart, sånn som hun oppfører seg. Og så er det egentlig min skyld alt sammen. Ja, du vet jo hva jeg har gjort med henne. Ja, da må du sørge for å få snakket ordentlig ut med henne. Ja, da, jeg skal gjøre det. Det er litt kvikt. Du vet hva du kan finne på neste gang. Jeg hører at du begynte å trene igjen også. Ja, men det kan jeg bare slutte med, altså. Hvorfor det? 15-6 på 100 meter. Jo, hva så? Jeg bare glemte, men det er en jævlig dårlig tid. Og hvordan går det ellers da? Jeg mener sånn med venner og skolen og... Ja, det går helt greit. Og Nikolai? Hvorfor spør du om han? Jeg har bare inntrykk av at du liker han. Jeg gjør jo det. Men du liker ikke at vi snakker om han? Det er ikke det jeg mener, da. Og hva er det du mener? Når vi er venner. Bestevenner. Hva tenker du om dette med kjærester? Ikke noe. Og Nikolai? Vil han gjerne være kjæresten din? Det vet du ikke jeg noen ting om. Gjør du ikke det? Er du sikker på det? Er det vanskelig å... snakke om dette med forelskelse og sånn. Han har ødelagt alt. Hvem da? Pappa. Han har ødelagt det. Han har ødelagt alt. Jeg forstår at du føler det sånn, Nora. Men det er dette her vi skal rette opp igjen. Jeg skulle bare ønske at mamma var her. Her. Du tar ring Tyskland og hør hva som skjer. Er det noe beskjed?
Så var det oss da, Espen. Beklager at du måtte vente så lenge. Ja, nei, det gjør ikke noe det. Vi hadde besøk fra prinsa min i dag. Storbøle. Ja, alt han sier er sant. Jeg tilstår. Moren din døde av hjertesvikt. Ja, men det var min skyld. Det kan da ikke være din skyld at moren din hadde svagt hjerte. Jeg hørte jo ikke på henne. Du, Espen, for å være helt ærlig, så synes jeg dette her høres veldig rart ut. Hør, jeg kjenner deg. Du er et ærlig og oppriktig menneske. Jeg er en morder. Ja, du har din fortid, det er sant nok det. Men det har du ryddet opp i for lenge siden. Det trodde jeg jo det, men... Og nå ser jeg det helt klart. Det eneste jeg brydde meg om var Anita som min lykke. Jeg tenkte ikke på mammas i det hele tatt. Nei, men det kan vel ikke akkurat kalles for mord? Men jeg visste at mamma hadde et svagt hjerte. Hun tryglet og ba om at jeg skulle holde opp, men jeg bare fortsatte. Stakkars mamma. Hun orket ikke mer. Jeg knuste hjertet hennes, Kjetil. Det var det jeg gjorde. Jeg krever å få avgi full forklaring. Du kan ikke nekte meg det. Nei, ok. Ta vent inn på kontoret, så kommer jeg. Du har aldri nevnt moren din før. Husker du henne godt? Ja. Hvordan var hun da? Hun var snill. Hun smilte alltid. Så pleide hun å bake. Jeg husker at det luktet kanel av henne. Hun pleide å lese for meg. Hva leste hun da? Mummitrollet. Jeg var så glad i Mummitrollet. Og så pleide hun å kalle for snusmumriken. Tror du moren din var klar over hva faren din gjorde mot deg? Nei. Er du sikker på det? Nei, sier jeg. Du, hvorfor skal du drive og vri på alt jeg sier? Kan du huske om det var noen problemer mellom moren og faren din? Nei. Av og til, kanskje. Kranglet de? Det var spesielt en gang. Hva kranglet de om da? De kranglet om meg. Det var så fælt, for de skrek til hverandre, og så... Og så ropte mamma at dette vil jeg aldri tilgi deg. Hva tror du hun mente med det da? Du, jeg vet ikke! Du, mamma visste ingenting om det som pappa gjorde, hun visste det ikke! Hun visste jo ikke noe, hvis ikke... Bare gråt du, Nora. Jeg tror mamma så det. Hun så det. På fullt av vittner, vet du. Jeg forstår ikke hvorfor han ikke anmeldte ham. Dårlig samvittighet, kanskje? Neppe. Jeg burde bare være glad, men jeg blir mer mistenksom, altså. Steiner, da? Nei, Steiner, han ville være med Gry. Og jeg forsøkte å få ham til å bli med hit, men... Han har ødelagt livet sitt. Du? Mm. Det var en sak som jag tänkte fråga dig om. Jag vet att det är lite dålig timing och så. Men... Ja? Jag hade tänkt att dra hem till Sverige en sväng. Nu? No? Ja, jag visste ju inte. Jag hade redan bestämt med Marit och så om det, förstår du? Ja, ja. Mm. Jag är alltså inte för att träffa Marit utan för att träffa Smulan såklart. Ja, klart. Nej, men du... Reist, da vel?
Ja, men misforstod. Har jeg nektet deg å dra, eller? Nei. Fint. Hvorfor gjorde mamma ingenting? Gjorde hun ingenting? Og det er jeg sikker på at hun ville prøvd å stoppe det, men hun kunne jo ikke. Har du lyst til å snakke litt om det som skjedde da hun døde? Nei. Mm. Nei, jeg husker nesten ingenting det. Det er så lenge siden. Husker du ingenting? Jeg tror jeg må gå nå. Men bare ring da hvis du har behov for det. Ja. Du vet det, ikke sant? Ja da. Ha det. Ha det. Meri samaj mein nahi aa raha ki pehle to shahzad ko chahti thi aur ab nahi. Ye uske liye bhi itna aasan nahi hai. उन्हें लगता है कि हर फैसला वो खुद कर सकते हैं। चलो इस तरह से हमारे पैसे तो बच जाएंगे। आप भी शहजाद की तरह सिर्फ पैसों के बारे में सोचते हैं। मुझे मालूम है शहजाद उसके लिए अच्छा साबित नहीं हो सकता। अच्छा जी, ये शादी तुम्हारी मर्जी से हो रही थी ना, मेरी मर्जी से तो नहीं। मुझे यकीन नहीं है कि आप हालात को सही तरह से समझते हैं। यकीनन तुमने उसको मजबूर किया होगा। मैं अपनी बेटी को अच्छी तरह से जानता हूँ। नहीं खालिद, इसमें उसकी अपनी भी मर्जी थी। अल्लाह ने उसको बचा लिया। ऐसी तो कोई बात नहीं। अल्लाह की मर्जी नहीं थी कि वो एक मुनकर के साथ शादी करती। सिंगफार ए द क्लाफ फॉर डॉगन्स कुरान थी मैं देखा दू थरेंगे दे दू मैं इक के खाल में स्वीगे फार योदा शासद है इसके हिस्से से लिखवेल Jeg har snakket med pappa. Han trekker tilbake alle kravene sine. Det er Allahs vilje. Hei! Espen har gått til politiet. Til politiet? Ja! For å melde seg. For å ha tatt livet av Erna? Ja. Den mannen din er jo helt utrolig. Men det er sant, Roy. Tenk om han blir satt i fengsel, da. Slapp av. Du, dama var syk, hun var gammel, hun døde naturlig, det er jeg helt sikker på. Ja, men Espen mener jo ikke det. Du, Espen innbiller seg ting. Hele greia er bare noe stort tøv. Tror du det? Ja, politiet opplever hele tiden at folk tar på seg skylda for noe de ikke har gjort. Roy har rett, Anita. Ikke vær redd. Du, bare vent og se. Han er snart ute igjen. Kan ikke heller du bli med oss og handle litt? Så får du tenkt på noe annet. Nei, jeg må hjem, ja. Steinar? Hva du vil? Jeg vil gjerne snakke med deg. Denne episoden oppe i gaten. Hvordan kunne du finne på å gjøre noe slikt? Skal du bare la meg være i fred? Vær så snill. Jeg forstår deg ganske godt, Steinar. Ja, det kommer sikkert som en overraskelse, men jeg gjør det. Hør ikke du holde i kjeft? Jeg orker ikke høre mer på deg. Steinar, jeg drepte ikke Trygve, hvis det du tror. Og hvorfor skulle jeg gjøre det, min eneste bror? For det alt du sier, det bare løgn derfor. Ja, jeg forstår at du er bitter fordi du har mistet faren din, men det er ikke min skyld, Steinar. Hvorfor kom du egentlig og hentet meg på politistasjonen her? Fordi jeg ville ha gjort det samme selv. Hvis jeg hadde trodd at noen hadde drept faren min,
Vi er egentlig ganske like, vi, Steinar. Jeg forstår at du ikke liker meg, sånn som folk lyger. Ja, du til og med kanskje hater meg. Ja, det har du skjønt riktig. Men en dag, Steinar, vil du se på meg som en far? Bare vent. Espen, jeg må innrømme at jeg sjelden har vært borte i noe som dette her. Som hva da? Nei, som dette her. Altså, så vidt jeg kan forstå, så døde moren din av et vanlig hjerteinfarkt. Det foreligger ikke noen kriminelle handlinger her. Vær så snill. Dere må la meg få gjøre opp. Ellers så kan jeg jo aldri leve i fred med meg selv. Eller med Gud. Du, her er det Norges lover som gjelder, og ikke Guds. Men drap er drap. Dra hjem, Espen, det er sent. Men det er jo sant, jeg drepte henne jo. Ja vel. Altså, det er mulig at dere kranglet rett før hun døde. Det er til og med mulig at du ønsket henne død. Men det er ikke noe straffbart det, Espen. Men skjønner du ikke hva jeg har gjort, da? Altså, jeg skjønner at du tar din mors dødsfall tungt. Men nå foreslår jeg at du går hjem, og så tenker du over dette her i ro og mak. Det tar tid å komme over den sorgen. Og så kan vi heller snakke sammen en annen dag. Ja, men... Gå hjem, Espen. Og så ber du om tilgivelse for syndene dine, og så kommer du i gang igjen med livet ditt. God natt. Jeg har snakket om mamma. Ja, det tok litt tid. Nei, det går bra. Ja. Ha det, Nikolai. Tilbud og greier. Ja, det var ikke så verst. 99 kroner er nesten gratis, det. Kan vi gå inn? Det var søt, ja. Sånn. Du sover, se. Tilbake! Åh! Jeg var så redd. Hva skjedde? Ingenting. Jeg måtte gå. Så bra! Jeg visste at de ville skjønne at ikke du har gjort noe. Espen!
Den da, med lange armer, den er fin. Kjeden. Fordi jeg hater han, ok? Så prøvde du å kjøre han ned. Tenk hvis du hadde klart det. Ja, da hadde du vært kvitt han for godt. Ja, vi hadde vært kvitt deg også for godt. Da hadde du kommet til fengsel i mange, mange år, skjønner du? Altså, han drepte pappa, ok? Og så kalte han meg søn, så det skal ikke han slippe unna med. Vi skulle jo ikke provosere han. Tenk hvis han hevner seg. Jeg er ikke redd for han. Han kan hevne seg på Madonna, har du tenkt på det? Unnskyld. Hallo? Doktor Hansen, nei. Nei. Hvilke prøver? Gravid. Er du sikker på det? Kan ikke du ha tatt feil? Gjør her. Jeg trodde vi var enige med at du skulle holde deg hjemme. Det nytter ikke, Kjetil. Jeg er nødt til å sone syndene mine. Espen, dette her har vært gjennom tid. Du har ikke gjort noe gærent. Gå hjem. Jeg har drept henne. Ting er mye verre enn du tror. Du er nødt til å sette meg inn. Telefon til Bjerkedal. Er det noe med klogesaken? Jeg vet ikke. Jeg tror ikke det. Ok, ta og sett den over i skranken der. Du, dette her har jeg ikke tid til, Espen. Du må fengsle meg. Herregud, av menneske. Er du klar over hva du driver med? Jeg har drept et menneske. Du kan ikke bare la meg gå da. Jeg krever å bli fengslet. Ta og lukk opp celledøra der. Nå kan du sitte der et par timer og tenke deg om. Er du fornøyd nå? Det er sånn du vil ha det? Herregud. Takk, Kjetil. Ja, det er Kjetil Bjerkedal her. Ja, hallo, Bjerkedal? Ja, hei. Det er Roy Bakke her. Jeg ville bare vite om det var noe nytt om Aud, ja. Aud Garbo Myklebust. Ja, men det må da være noe dere kan gjøre. Ja. Ja, selvfølgelig, vi har lett i hele natt, vi. Ja, vi er sikre på at det er Randi Berg som har tatt det. Randi Berg, ja. Ok.
Ja, du kan banne på at jeg skal ringe deg igjen. Slapp av. Vi løfter ikke en finger, altså. Skal du ikke etterlyse Randi? Vi må se tiden litt an. Vi skal bare liksom sitte her med hendene i fanget, vi. Men det gjør vel så godt de kan, da. Gjør så godt de kan. Tenk om hun slår Aud, da. Bruker vold på. Nå må vi ikke bli hysteriske her. Hysteriske? Hva annet kan vi bli, da? Politiet vet hva de gjør. Politiet? De gir blaffen, de. Hvor skal du, da? Ut og leite. Vent på meg. I dag skal jeg by på en analysisk grønnsaksuppgave. Skjønn. Den skal se videre. Sånn. Se her, skal du se. Se på bamsen, da. Se her, se på kroner i bamsen, da. Nei. Kan ikke du roe deg litt, grann, da? Kan ikke du være så snill og sove litt, grann, bare? Bare litt, grann. Bare litt, grann. Sove. Sove. Som stadig må sette skippere på avrusing før de får gå inn til eller forlate havna. Sist til ble en full tråden skipper i Gratulerer med dagen. Hurra for deg som fyller ditt år. Ja, deg vil vi gratulere. Walter, vær så snill, jeg har vondt i hodet. Har du vondt i hodet? På denne store dagen? Se her. Ta denne mot pannen. Det kalde stålet, det hjelper. Ja, jeg visste ikke hva slags grinle du likte. Altså, mele uten rosiner. Så jeg kjøpte begge to. God morgen, Steinar. Går det bra? Ja, det går veldig bra. Jeg har akkurat laget i stand en frokost til Gry. Er det bedre? Ja, litt. Litt av en opptekning. Steinar? Unnskyld meg. Det er en ting du må lære deg, Steinar. Glem aldri å gratulere din kvinne på hennes fødselsdag. Shit. Dette med Steinar er ikke bra. Du har mer kaffe, Håkon? Hva? Ja, takk. Vi var jo alle enige om å ligge lavt i forholdet til denne mannen. Steinar er en bra gutt. Ja, ja, jeg skjønner ham. Jo, det er klart, jeg skjønner ham. Men vi må passe oss, så vi ikke mister hodet vi også. Tenk om han hadde drept ham. Ja, ja. Det gikk jo bra. Walter har taket på Steinar nå. Han er jo ute på hans nåde. Så, så. Men hva sier du da, Nelly? Hva mener du? Du sier ingenting. Ja, men så si noe da, Nelly. Ja, hva vil du jeg skal si det? Det beste er kanskje å komme seg bort fra alt sammen. Hva mener du med det? Vil du at vi skal reise bort? Jeg vet ikke, Håkon. Vi må holde ut, Nelly. Det kan jo ikke ta så lang tid før politiet får disse papirene. Men det må finnes andre steder å lete. Det kan ikke tenkes at det finnes en kopi et eller annet sted, da. Ok, ja, gjør det dere kan, da. Men gjør det fort. Hei. Har han vært her? Hvem da? Espen, han var borte når jeg våknet i dag tidlig. Jeg aner ikke hva han kan ha funnet på. Bare ta det med ro, du. Han er her. Og hvor er han da? Han er i varetektscella. Har du satt han i fengsel? Ja. Ja, men jeg trodde jo at... Du, jeg hadde nesten ikke noe valg. Han var her da. Jeg kom i dag morges og insisterte på å bli fengslet. Ja, men du kan jo ikke sperre han inne, vel? Jeg kan jo ikke ha han rennende ned på stasjonen hver eneste dag. Men Espen har jo aldri villet moren sin noe vondt. Åh? Ikke følge storbølet. Ja, og ikke følge Espen selv heller. Hun hadde dårlig hjerte, det er noe alle vet det. Ja, det visste vel Espen også da. Du,
Erna døde en naturlig død. Du tror vel for Guds skyld ikke at Espen drepte henne, vel? Du, jeg tror ikke noen ting så helst. Men hvis Espen fastholder tilståelsen sin, så er vi faktisk nødt til å sjekke dette her på vanlig måte. Har virkelig Storbølle sagt at Espen fremkalte hjerteinfarkt? Vitnemålet hans, det er sammenfallende med Espens tilståelse. God morgen. Hei. Gratulerer med dagen. Gratulerer? Ja, med Gry, mener jeg. Ja, ok. Jeg tenkte vi skulle ha en ordentlig feiring av henne, som en virkelig familie. Ja. Du, jeg tenkte jeg skulle lage i stand en festmiddag i aften for hele familien. Ja. Ja, det kunne være hyggelig, sikkert. Ja, ikke sant? Kanskje Motti og Håkon kommer også? Jeg tror du det er så lurt, da? De har vel andre ting å være opptatt av. Vi har jo aldri pleit å gjøre noe spesielt på Grys bursdag før. Klart de skal være med og feire. Dette er en utmerket måte å sveise sammen hele familien på. Jeg tror ikke du skal regne med at de kommer. Det er klart de gjør. Jeg har en liten overraskelse til dem. Jeg skjønner deg. Han drepte pappa, ok? Vi kan ikke ta loven i egen hånd. Dette er politiets sak. Men hvor lenge skal vi vente da, he? Ja, jeg skjønner heller ikke hvorfor det skal ta så lang tid. Men farer du frem slik som du gjør, så havner du i fengsel mens han går fri. Ja, men jeg hater han, ok? Du må beherske deg, Steinar. Han må ikke provoseres. Skal vi bare gå rundt og dulle med han, og skal vi gjøre det? Så snart politiet får disse papirene fra Tyskland, så tar de ham. Vet du hva han sa til meg i går, da? Nei. Han sa at jeg skulle se på hans far. Det er galskap. Vi må prøve å snakke ham etter munnen så godt vi kan. Ingen vet hva den mannen kan finne på hvis han blir provosert. Nei. Det bildet her er tatt for 2,5 uker siden. Du, jeg kan ikke gjøre noe mer, Roy. Nå har jeg varslet alle politikamrene i hele landet. Ja, men leiter dere etter henne aktivt? Du, vi gjør det vi kan. Det må du bare stole på. Tenk om hun skader deg, da. Nei, det er ikke noe som tyder på det. Altså, folk som kidnapper barn de kjenner, skader dem ikke. Jeg er skadet uansett nå, psykisk. Det får vi ikke tro. Altså, jeg tipper at du har dem tilbake, både Randi og barnet, i løpet av et par dager. Hva mener du jeg skal gjøre i mellomtida? Sitte her med hendene i fanget? Du får være litt tålmodig, Roy. Du, Roy, en ting til. Ja. Du kjente Erna. Ja, moren til Espen, ikke sant? Ja, hvordan det? Tror du at du kan beskrive henne for meg? Nei, helst ikke. I hvert fall ikke nå. Du, ta sette. Du er klar over at svogeren din har anmeldt seg selv for å ha drept henne? Ja, du tar vel ikke det alvorlig? Jeg er dessverre nødt til det. Erna var tvers gjennom rotten. Hun manipulerte alle som kom i veien for deg. Kanskje særlig Espen. Ja. Så han hadde et godt motiv, med andre ord? Alle som kjente hun hadde motiv. Jo, men ingen kjente Erna bedre enn Espen. Vet du hva? Jeg kjenner Espen. Han kan ikke gjøre flue for tren. Hadde vært mora mi derimot som oppførte seg sånn. Han har ligget under torva for lenge siden. Halil? Appellisse kaffe bedre enn det rare. Shukriya. Aapko yaad hai aaj kaun sa din hai? Ha ha, mujhe yaad hai aaj kaun sa din hai. Maloom hai aaj Subiya ki shaadi hai aur uski aaj Subiya ki mehndi hai aur uski shaadi hone wali hai.
वो शहजाद वगैरह के साथ? हाँ जी। वे मैं तो उसे कभी ना उसके लिए पसंद करता। खैर उसने अब कुरान शरीफ पढ़ना शुरू कर दिया। लेकिन आप ही ने तो उसको पसंद किया था। कि तुमने जोबिया से बात की? किस के बारे में? वही जो एक औरत दूसरी औरत से बात करती है। खालिद मैं उसको क्या बताऊं, वो सब जानती है। यास्मीन देखो आजकल के बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं और वक्त से पहले ही उन्हें हर बात का इल्म होता है। लेकिन मैं चाहता हूं तुम फिर भी उससे बात करो। ठीक है बाबा, जैसे आपकी मर्जी। और मैं शहजाद से बात करूं? कर लें। Hei. Hei, det er så fint du kommer, Roy. Jeg kan ikke jobbe i dag, jeg. Randi har kidnappet Aud. Hva er det hun har gjort, sier du? Vi var inne i butikken, og når vi kom ut igjen, så var jeg borte. Når da? I går ettermiddag. Herregud, det er ikke sant. Men damen av deg må jo være helt gal. Du skulle sett det slagsmålet som var her i går. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, jeg vil bare. Du har meldt deg til politiet, vel? Ja, ja, selvfølgelig. De kan jo ikke gjøre noen ting. Åh, det er så typisk politistasjon der nede, altså. Gjør de noe i det hele tatt? Det er jo akkurat som en sak med Walter. Skal du gjøre noe der, så må du gjøre det selv. Hva skal jeg gjøre for noe, da? Gå til avisene. Jeg får det ut på nyhetene. Radio og TV. Er de interessert i dette her, ja? Selvfølgelig er de det. Det er jo sånn at de er interessert i. Du må bare vite hva du skal si. Kom her, nå skal vi ringe til dem. Er det noe du har lyst til å snakke om i dag? Sist så snakket vi om moren din. Tenker du ofte på henne? Jeg drømmer om henne om natten. Er det gode drømmer? Nei. Har du lyst til å snakke litt om det? Jeg drømmer om... Om hva da? Om den gangen mamma døde. Om den gangen mammaen din døde? Ja. Du var 8 år? Det var sommer. Det var sommer. Jeg husker at det var varmt, veldig varmt. Det var rett og slett at mamma og pappa hadde kranglet om det som faren din gjorde mot deg. Ja. Og jeg husker ut med båten. Vi hadde en sånn stor seilbåt som vi pleide å dra ut med av og til. Pleide å fiske og sånn hvis det var fint vær. Men det var jo ikke fint vær den dagen. Nei. Jeg hadde fått en ny dokke som er pappa. Satt og lekte med den. Men hva da? Mamma virket så sliten. Hun sa ingenting, og pappa han snakket hele tiden. Og så husker jeg ikke noe mer. Før hun lå bare i vannet. Det er sant det jeg sier. Jeg er skyldig. Ikke ifølge vennene dine. Hvem da? Anita og Roy. Ja, men, de prøver jo bare å hjelpe meg. Du må jo ikke høre på dem. De sier faktisk at du var et usedvanlig, hensynsfullt menneske. Som alltid hadde tid til moren sin. Skulle det unnskylde mord? Nei. Men hvis det er som du sier, Espen, hva slags motiv skulle du da ha for å drepe henne? Hun sto i veien for min kjærlighet. Hvordan da? Hun likte ikke Anita.
Og hun ville ikke flytte ut av leiligheten. Så da begynte jeg å plage henne. Jeg begynte å si og gjøre ting som jeg visste hun ikke kunne tåle. Kan du forklare helt konkret hva som skjedde? Jeg hadde fått høre at Anita var blitt kastet ut av arméen. Og da visste jeg hvem det var som sto bak. Så jeg skjelte henne huden full. Hun prøvde å forklare seg og ba meg så pent om å holde opp, men jeg bare fortsatte og fortsatte. Og så døde hun. Ja. Jeg drepte henne. Du, det er nok så alvorlige påstander du kom med her, Espen. Ja. Men det er sant. Du, tenk deg om, Espen. Du kommer til å ødelegge livet ditt. Jeg er klar til å ta den straffen jeg fortjener. 8 år. Eller 10. Kanskje mer. Jeg er klar. Jeg holdt på å si måtte Gud forbarmes over deg. Du husker at moren din lå i vannet? Ja. Kunne hun ikke svømme? Jo. Prøvde dere å få henne opp igjen i båten? Jeg vet ikke. Du husker ikke at hun falt? Jo, nei. Jeg vet ikke. Jeg husker ikke det helt tatt. Husker du hva faren din gjorde da? Hva sa han til deg? Jeg husker det ikke. Jeg husker ingenting om det. Nora, det går bra dette. Jeg må treffe pappa. Hvorfor det? Hvorfor snakket med han om? Jeg må få vite hva som egentlig skjedde. Tror du det er så lurt? Han vet det. Men han har aldri fortalt meg det. Jeg må treffe han. Ja, er dere klare? Er det direkte? Ja, vi skal på noe om et øyeblikk. Hva skal jeg si for noe da? Ja, fortell om barnet, og hvor glad dere er jo, og hvor fortvilt denne situasjonen. Hva ser jeg ut? Det er fin blåst i det nå. Ja, da skal vi på. Klare? Ja, da er vi direkte inne fra heimen til det forsvunne barnet Aud Garbo Myklebust. Foreldre, Roy Bakke og Mette Myklebust, har ikke hatt et sekund ro siden den elskede datteren der forsvann i går formiddag. Og Roy, fortell om det som hendte. Ja, vi var bare inne i en butikk da, et litt øyeblikk, og så satt vi fra oss Aud på utsida. Da vi kom ut, så var hun borte. Men dere hevder at dere vet hvem som står bak dette? Ja, vi er temmelig sikre på hvem det er, ja. Tror dere at denne personen ser på nyhetene nå? Vi håper det. Da har dere i så fall muligheten til å snakke direkte til vedkommende. Kjære deg, hvis du ser på oss nå, vær så snill og kom tilbake med Aud. Du kan ikke gjøre dette her mot oss. Vi elsker henne. Du vet jo det. Hun er bare et uskyldig barn. Du må tenke på hva du utsetter deg for. Kom tilbake med Aud nå med en gang. Du ønsker ikke dette her noe mer enn oss. Vær så snill og tenk deg om henne. Jeg elsker deg. Jeg kommer alltid til å elske deg.
Tror du hun så oss, eller? Det er umulig å vite. Forhåpentligvis får hun vite det av noen andre som så det, da. Du, tenk om jeg er bortreist da, nå er jeg i utlandet. Det tror jeg ikke. Hun er ikke så desperat. Hva var det for noe? Hva da? Den lyden. Hallo? Ja, et litt øyeblikk. Den hemmelige helten. Hei. Ja, du så det, ja. Ja, det er helt jævlig. Ja, vet du, takk for det, men jeg tror ikke det er noe du kan gjøre. Men, nei. Du, nå ringer det på døra her. Jeg har ikke tid til å snakke med deg. Ok, jeg ringer deg senere. Hei. Bare kom inn døra oppe. Her. Hei. Har du lyst til å være med til henne? Jeg orker ikke. Hvorfor ikke? Jeg bare orker ikke. Er det noe gærent? Jeg bare... Jeg snakket med psykologen i dag. Har det hendt noe spesielt? Jeg bestemte meg for å snakke med pappa. Hva for noe? Det er noe jeg må snakke med han om. Ja, er du sikker på at du orker det? Ja. Hun psykologen, da. Er hun enig i det? Jeg bare må snakke med han. Og så synger vi sangen en gang til. Hurra for deg som fyller ditt år. Ja, deg vil vi gratulere. Walter! Ja, en gang er nok. Ja, så det er sånn tradisjonene. Ja, ja. Nå, så blåser vi ut lysen. Kri, blås. Oh. Ah, du har en kjæreste. En gang til. Bravo. Ikke smitt meg. Nei, ikke meg heller. Hva tror du, må du døkket på ting? Jeg har gjort det klart til Nelly og Håkon. I tilfelle de skulle stikke innom. Det er vel lite sannsynlig. Jeg synes godt jeg kunne ha gjort deg den æren, Gry. Spesielt på en dag som dette. Jeg tror dessverre ikke de kommer. Så sin, jeg hadde noe annet jeg skulle snakke med dem om også. Men jeg får stikke bort til dem senere. Åh, for et slit, altså. Hadde jeg visst at det skulle være så mye jobb med å være rektor, så... Du, er bra kommet? Nei. Ikke ringt heller? Nei. Det er så rart, han sa han skulle komme hjem i dag formiddag. Silje, kan du ikke sette deg litt? Det er hver eneste gang han drar til Sverige, så jeg er sikker på at jeg ikke kommer til å se ham igjen. Og jeg vet at det er dumt, for jeg vet det bare er smule han skal treffe. Kan du ikke sette deg litt? Jo. Hva er det for noe, da? Har det skjedd noe? Jeg er så bekymret for Nelly. Ja. Det har vært et stort sjokk for henne, dette. Det er ikke så rart hvis hun reagerer litt annerledes. Problemet er at hun ikke reagerer. Jo da. Det ser bare ikke sånn ut. Hei, Silje, har du kommet hjem alt? Da må du bli med inn i stuen og smake på den nye bollen jeg har laget. Han slet henne ut, Bjerkedal. Det er sannheten. Du, storbøle, du kan ikke bare komme med sånne generelle påstander. Og så jeg trenger noe konkret jeg har forholdt meg til. Han var klar over at hun hadde dårlig hjerte. Han utsatte henne for påkjenninger som han visste kunne være fatale for en kvinne i hennes alder.
Hva med påstanden om at den var en spesielt hensynsfull sønn? Det står i skarp kontrast til dette du hevder. Jeg kjente Erna. Så jeg vet hva han utsatte henne for. Hvordan han kommanderte henne rundt til alle døgnets tider. Han behandlet henne som en slave, for å si det rett ut. Ja, det er nok så sterke beskyldninger du kom med her. Ja. Jeg bebreider meg selv også på en måte. Ja, hvordan da? Ja, hun kom jo og betrodde seg til meg. Men Espen var en god soldat i Frelsesarmeen, var han ikke det? Tilsynelatende. Men hva munnen sier og hånden gjør er ikke nødvendigvis det samme. Nei, det er jo sant nok. Problemet er om han presset henne i døden med forsett, er det ikke? Om han visste hva han utsatte henne for og spekulerte i det? Og dette er du villig til å ha min forklaring på? Ja. Jeg kan bevitne at det foregikk på den måten. Ja, da får vi bare sette i gang da. Du er klar over at du må kunne stå inne for dette her i retten også? Ja. Kjære Gud, vær så snill og hjelp oss. Jeg sier ikke dette her for meg selv, men jeg vet jeg tenker alt for mye på meg selv. Jeg sier det for Espen, og for Fredrik, og for det lille barnet som vi venter. La Espen slippe å bli tiltalt. Jeg har ikke gjort noe galt, jeg vet det. Ikke la det skje med en av de mest trofaste tjenerne du har. Amen. Kan jeg gå fra bordet? Gå fra bordet? Jeg føler meg litt dårlig bare. Men nå begynner jo det viktigste, presentene. Steinar, du først. Nei, jeg skal gi meg når vi er alene. Her er den fra meg. Vær så god. Tusen takk. Hva er det for? Jeg er fra Pakistan. Men hva er det for? Det er sånn sardi, som du knytter rundt livet. Tusen takk. Gratulerer med dagen, Gry. God. Bankkort. Og på kontoen så står det 50.000 kroner. 50.000 kroner? Er du gått fra vettet, eller? Ingenting er godt nok for din datter, eller hva? Gry! Hva er det, Gry? Ya li, ya li, ya li. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-Rahman ar-Rahim. Maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Bra, Shazad. Du kommer deg? Du vet dere skal jo snart gifte dere, du og Sobe. Ja, og du aner ikke hvor takknemlig jeg er for at jeg fikk lov til det. Det er fint, men du vet at visse ting som følger med ekteskapet. Du er medgift med sånt i ordnet, ikke sant? Nei, nei, jeg tenkte ikke på det. Du vet at det der med byer og blomster og sånn. Ja. Jeg gjør det. Gjør du det? Du mener vel ikke at du har vært... Jeg er så lei meg, Khalid. Jeg må bare innrømme det. Jeg var ung og dum. Og hun var fra Narvik. Du er klar over hvor stor sin det er? Hæ? Jeg er faktisk veldig lei meg, Khalid. Men likevel, altså. Men nå, Khalid, så har jeg blitt et helt annet menneske. Og jeg skal gjøre bot for det jeg har gjort. Bra, Shazad. Unnskyld.
Jeg vet at det var galt. Men dere var så opptatt av Aud, og jeg hadde ingenting. Ja, så lot du det gå ut over ungen, da. Unnskyld. Men jeg har bare vært snill med henne. Kidnapping kalles dette her. Det er ingenting med å være snill å gjøre. Du skulle komme til oss, og så kunne vi ha pratet om det, vet du. Trodde ikke dere ville slippe meg? Har du ikke andre venner, du, da? Røy, nå holder det. Du må være vettskremt. Du, tenk på hva du har gjennomlevd, da. Kan ikke du gå og legge av, da? Kom og sett deg her. Jeg mente det jeg sa på TV. Gjorde du? Da jeg så deg på Helseland, så... Jeg trodde ikke jeg var sjalu av meg, men da jeg så deg sammen med henne... Unnskyld. Det er jeg som skal be om unnskyldning. Hei. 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 Hva er grunnen til dette her, da? Jeg hadde laget middag til deg hjemme. Ja, det var jo tråkig. Men jeg tenkte det kunne vært hjelp med en liten overraskning i stedet. Ok. Sobia skal gifte seg. Ja, jeg vet det. Når kom du? Jeg hadde regnet på at du skulle komme litt tidligere. Ja, jo, jeg vet. Jeg ble litt forsenet. Jeg var på Zoom med Smulan. Altså. Morsomt? Ja, det var jättemorsomt. Och Marit var också med då? På lunchen. Mm. Inte på Zoom. Oh, nej, bara på lunchen. Det... Jag har saknat dig, skjønner du det? Jag har saknat dig också. Var du säker på det? Ja, det är jag säker på. Sätt dig. Varför det? Det är för att jag vill. Sätt dig. Jag får dina händer. Vill du gifta dig med mig? Om jag vill. Gifta dig med mig. Tuller du eller? Jag älskar dig. Nej, jag vet inte helt vad jag ska säga. Säg ja. Det kom lite brått på. Du, jag älskar dig. Vi är barn tillsammans. Och vi saknar honom. Bror. Jag tror jag måste få tänka lite grann på det. Till imorgon eller... Är det greit? Okej. Okay. Sobia ska gifta sig. Stå rolig. Det er ikke så lett da, mamma. Du, Sobia? Det er noe vi må snakke om. Hva da? Du vet om bryllupsnatta. Og det? Du må ikke være nervøs. Mamma. Ja? Jeg vet hvordan det er. Gjorde du det? Ja, sett opp på film. På film? Det er det ikke samme. Jo, det er det. Men du vet. Titanic, Sea of Love, Basic Instinct. Ok, vi snakker ikke mer om det. Jeg får skitte nå. Ferdig? Ja. Hvordan er Gry? Har ikke hun gått og lagt seg da? Nei, altså. Hun ligger ikke i sengen, skjønner du. Hun har ikke gått ut, vel? Det er det jeg ikke vet. Hun virket ikke helt i form. For en bursdag. Mm.
Jeg skjønner ikke hvorfor hun ble så kvalm meg. At jeg er utenfor våre søster, jeg vet ikke hva det er. Ja, jeg har lagt merke til det samme. Nei, det er et eller annet som plager hun. Du, Steiner, har du ikke tenkt på at det er noe helt spesielt da? Hva da? Med den kvalmen? Hva du tenker på? Ja, hva tenker du på? Tror du det? Jeg vet ikke. Men hun har ikke sagt noe. Ja, men symptomene stemmer jo. Altså, det ville jo vært helt utrolig. Syns du det? Men syns det, ja. Om krig og vi... Altså, er du gal? Det hadde jo bare... Steiner, hvor skal du? Jeg vil bare finne noen ting. Ja? Håkon, så hyggelig. Hvordan har du det? Walter, hva gjelder det? Er Motti inne? Ja, men hun føler seg ikke helt vel. Motti! Se her, blomster til den skjønne. Det passer ikke. Jeg skal gå med det samme. Jeg ville bare at jeg skulle vite at hvor veldig glad jeg er i dere. Så derfor tenkte jeg å donere en gave. 500.000 kroner. Nei, det kan vi ikke ta imot. Håkon, det er en donasjon. En gavesjekk som jeg ville at Motti skulle overrekke utføreren ved åpningen av Svartøya-broen. Hva er det du snakker om? Det er til opprettelse av et fond til minne om Trygve. Trygve Frydenlunds minnefond til koma-offre. Nei, hva er det? Det kan jeg ikke. Motti, det er klart at du kan... Du hørte hva en svarte! Vi ses på Svartøya, broen, Motti. Og ta på deg noe pent, du vet, pressen kommer. På gjensyn. Det blir så fint, bare vent og se. Kjøsta kommer til å se meg kjempelykker. Han er jo egentlig litt lykker han også, da. Kutt ut, da. Ja, han er jo det. Du ser på nydelig håret hans, ikke sant? Ikke en del, jeg. Så tullet. Du er så nydelig. Synes du det? Takk. Hva gjør vi, ja? Jeg mener, med en sak som ikke er en sak, med en påstått drapsmann som ber om å bli tiltalt. Det er et av to, det. Ja, storbørde sier han er sikker. Hvis vi kan bevise at han presset moren sin til å overanstrenge seg. Kan bevise noe sånt, da? Det er denne tilståelsen, da. Han sier jo han har drept henne. Ja, det er til og med overlegg. Det må jo være straffelovens paragraf 233 som blir tatt i bruk, da. Ja. Vi har et vitne, vi har en tilståelse, og vi har et motiv. Da er det bare å sette i gang, da. Hei, Gry. Hei. Har ikke du lagt deg enda? Hvor har du vært? Jeg har vært ute og gått en tur. Jeg må ta litt frisk luft. Føler du bedre nå? Ja. Du, jeg tror jeg går og legger meg nå. Nei, vent litt. Se her.
Tusen takk. Åh, det var kjempefint. Du må åpne den siden. Du, det der er i dag. Jeg beklager, jeg ble bare sliten av at alt er stresset på oss. Var det bare det? Hva mener du? Jeg er sikker på det ikke noe annet som gjør at du følte deg litt kvalm. Hva skulle det være? Jeg snakket med Billeboy i dag, og hun mente at du kanskje var gravid. Jeg er vel ikke gravid, vel? Sikker? Selvfølgelig er jeg sikker. Vi skal vel ikke ha noe flere unger. Du har ikke gjort noe av det, da. Du, gi deg, Steina. Så det er bare at jeg er så vanvittig glad i deg, ikke sant? Kan vi gå og legge oss? Tøyskopp. Ikke sant, de er fine? Ja, tenk at de er malt spesielt for meg. Ja, det er ikke bare for deg. Nå har vi pyntet seg til bryllupet. Det er jo bare for meg, ikke sant, Sofie? Jo da, det er bare for deg. Hva som har skjedd med hendene til Sofie? Pappa! Vielsen er en religiøs seremoni. Skjønner ikke dere det? Hæ? Jo, men dette er jo en del av... Sofie, la oss heller tenke på bryllupet, Mara. Jo. Khalid? Han har fått denne haue. Pappa, er alt i orden? Khalid? Poeng, det er ikke mye i basket. Så gøy å være hjemme hos mamma og pappa igjen. Var det så artig? Var det så gøy? Skal vi prøve å rape litt da? Skal vi prøve å rape litt? Rape litt? Ja. Hva skal vi se om mammaene dine har stått opp? Ja, de er skikkelig syvsover, skjønner du? God morgen, jenter! Nei. Har du sovet godt? Nei, helt jævlig på gulvet her. Prinsessen på erten, da. Ikke akkurat. Sjekk den madrassen, da. Dette var veldig snilt av deg, Roy. Jeg vet at ikke jeg hadde fortjent det. Men du skal vite at jeg... Slapp av. Det viktigste er at Aud er tilbake, og at vi har tilgitt deg, ikke sant, Roy? Men neste gang så skal dere få ligge på gulvet, det er helt sikkert. Skal si du er galant. Ikke dere vant til spartanske forhold fra Sydpolen, da? Jo, da sover vi i tomanns. I tomanns? Ja, soveposa. Nå kan du ta og holde Aud litt. Jeg må nemlig ut på badet og gjøre meg vakker og uimotståelig. Jaså, har du noe på gang? Ja, kanskje det. I natt kan dere forresten innrette dere akkurat hvordan dere vil. Jeg skal nemlig ikke sove hjemme. Den hemmelige elskeren. Ja, kanskje det. Der er det i hvert fall større gulvplass enn her. God morgen, Håkon. God morgen. Nelly har ikke stått opp ennå? Nei, hun ligger fremdeles. Men er ikke dårlig? Nei, hun føler vel at hun ikke har noe å stå opp til. Nei.
Og du da, Håkon? Hva med meg? Ja, skal dere ned og se på broåpningene? Nei, både Nelly og jeg er kommet til at det holder vi oss langt unna. Ja, det skal jeg også gjøre. Men jeg måtte jo gi elevene fri da, sånn at de kunne være der. Walter vil opprette et minnefond for koma-offere. Trygve Frydenlunds minnefond, skal det hete. Hva er det du sier? Han var her og ba Nelly om ikke hun kunne overrekke ordføreren en sjekk under åpningsseremonien. Gud, så frekt. Ja, det ligner ingenting. Skal ikke bror ha frokost? Jo, senere. Han er ikke helt... Han føler seg ikke helt vel. Nei. Det er det vel ingen av oss som gjør. Jeg er så glad for at jeg har fått den gode gamle mannen min tilbake. Takket være den krukken. Ja. Vi er alle glad for at du fikk den krukken vi gjorde, pappa. Var jeg virkelig sånn? Stemmer dere alt dere har fortalt meg? Ja, du er en helt annen, pappa. Det er så merkelig. Jeg husker jeg var i Mekka. Så var jeg her hos dere. Husker du ikke du ville ha det flere konger? Ville jeg det? Det var kanskje en tanke. Ja, jeg så det. Det bare spøker. Det var skikkelig ortodoks, pappa. Du lot oss ikke servere alkohol i restauranten din. Så måtte vi putte all vinen over på andre flasker. Og da ble du helt på snur. Helt snur? Hva mener du? Ja, du trodde jo det du drakk på. Hysj! Nå snakker vi ikke noe mer om det. Nei, det er kanskje best det. Ja, men jeg må komme og gå og hente salimi fra frikassen, ja. Salimi? Hvem er salimi? Zaha, Ylva. Er det ikke flott? Ja, jo. Så fint da. Kan du ikke skifte snart? Jo, det er snart så. Dette blir en stor dag, Ylva. En av de største i mitt liv. Jeg vet ikke, har du sovet godt? Nei. Så synd da, Gry. Har du problemer som ødelegger nattesøvnen? Kan ikke du la være å mase? Walter, kan ikke du finne ut hva jeg skal ha på meg i dag? Ja. Ja, det er jo din store dag dette her. Jeg synes det hadde vært så hyggelig hvis du kunne finne noe som du synes var pent. Jeg har ikke så mye erfaring med broåpninger og sånt, jeg. Ja, da går jeg. Okay. Ikke rot for mye, da. Hvorfor i helvete har du fortalt Stein? Hva mener du? Du har sagt til Steiner at jeg er gravid. Men er du ikke det? Nei, jeg er ikke det, og du har ingenting med det å gjøre. Gry, jeg er mamma din. Jeg skjønner at noe er galt. Hva? Du kan da ikke holde sånt skjult for meg. Du må ikke si det til Steiner. Jenta mi, du kan jo fortelle meg alt, det vet du. Er du gravid? Hvorfor vil du ikke at Steiner skal vite det da? Du har ikke tenkt å ta det bort? Nei, det er ikke det. Bare... Du står ikke her og forteller meg at du har vært sammen med en annen? Ja, Bilba, passer denne bra? Ja, fantastisk, Walter, helt nydelig. Ja, Espen, jeg har snakket med statsadvokaten i dag. Ja. Han kom til å tiltale deg etter straffelovens paragraf 233. Ja vel. Du vil bli tiltalt for overlagt drap, Espen. Da får jeg som fortjent, da. Men statsadvokaten mener at det finnes formildende omstendigheter. Nei. Det finnes ingen formildende omstendigheter. Ja. Det er en dame her som vil besøke Hjeltvik. Hvem er det? Anita Bakke. Ok, la han komme inn. Dere kan like godt sitte her og snakke sammen, Espen. Jeg venter ut i gangen der. Dere har 10 minutter på dere, og etterpå blir du overført til kretsfengselet. Hei. Hei.
Dette skulle ikke ha kommet. Det er best for deg at du glemmer meg, Anita. Hvem er det? Spiller det egentlig noen rolle? Spiller det noen rolle? Hvordan kan du si noe sånt, Agri? Har du glemt hvordan Steinar har stilt opp for deg når det gjelder Madonna? Har du tenkt at han skal gjøre det en gang til? Jeg vet ikke, kanskje det er Steinar som barn. Herregud, kanskje. Du skulle hatt bank, skulle du. Hvordan kan du helt hatt gjøre noe sånt, Gry? Har du sikkert dette av deg? Nei, det har du ikke, og dessuten er det en helt annen sak. Nå er det deg vi snakker om. Og jeg skal vite hvem som er far til dette barnet. Er det noen jeg kjenner? Gry, du må si det. Det er Farim. Hva? Det er Farim! Du snakker om å få det til, hva? Ja, nå blir du i hvert fall avslørt, det håper jeg du skjønner. Hva skal jeg gjøre? Ja, du må ta abort. Nei, du vet at jeg er imot det. Ja, da må du fortelle det, Gry. Ja, det orker jeg. Ja, det må du. De kommer til å drepe meg, mamma. Ja. Herregud, jenta mi, sånn er livet. Som man reder, så ligger man. Jeg er så lei meg. Stakka pusen min. Du, jenta mi. Du er jo så uheldig også, da. Hva? Du. Pus. Men det er bare en ting å gjøre. Du må fortelle dem det. Jeg klarer det ikke. Ja, men du er nødt, Gry. Du, pus. Enten så gjør du det, eller så gjør jeg det. Så enkelt. Nå, hvordan går det med det? Bra, det snurrer til lite bare. Men har du bestemt deg, blir du med meg, eller? Blir du med på skolen, eller blir du her? Altså, jeg blir nå hjemme enda. Ja, det er best det, hvis du føler deg litt dårlig, så. Men du, kan Lilletrud være sammen med deg, da? Ja, visst. Du lov at du blir frisk til jeg kommer tilbake, da. Jeg skal forsøke. Men du måste lova mig en sak också. Vadå? Du måste ge mig ett svar. På vadå? Det vet du. Nej, på vadå? Vill du gifta dig med mig? Åh, ja, det ja. Nej, du ska få svar. Du blir frisk då. Så får vi se. Dette er helt absurd, Espen. Jeg tror Gud har en mening med det. Akkurat nå er jeg mest bekymret for deg, Anita. Men du må ikke tenke på det. Du kunne trengt arméen nå. Mer enn noen gang. Jeg skal klare meg. Gjør du det? Jeg skal vente på deg, Espen. Nei, Anita. Du har et helt liv å leve. Og da må du glemme meg. Jeg løser deg fra det løftet du har gitt meg. Åh, nei, det må du ikke gjøre, Espen. Det løftet har vi gitt hverandre, og Gud. Jeg beklager, men tiden er ute. Jeg elsker deg, Espen. Jeg vil alltid vente på deg. Jeg elsker deg også, Anita. Thank you.
er ennå tid til å ombestemme seg. Nei, jeg vil snakke med han. Er du sikker? Ja. Da skal du bare vite at dette møtet, det skjer helt på dine premisser. Og det er faren din også klar over. Jeg skal være her og støtte deg. Jeg vil snakke med han alene. Men jeg er sikker på at det er så lurt, da. Jeg klarer meg. Nora. Husk at det er bare å gå hvis du vil. Jeg venter utenfor, jeg. Hvem er det? Det er en hemmelighet. Ja, kom igjen da. For jeg har krav på litt privatliv, jeg, ja. Skjønner du ikke at vi dør av nysgjerrighet? Jo. Vet du at kona di forlanger å vite hva mannen sin gjør? Vet du at kona mi kan ikke forlange noe som helst så lenge hun slenger mannen sin på gulvet så hun skal kunne kose seg med venninna si? Si da, please. Beklager, men jeg har faktisk min egen integritet. Fint ord, ikke sant, å ta vare på. Ha det. Ha det. Hva gjør vi nå, da? Skal vi klø på oss? Snart. Og så tar vi med oss lille Aut, og så drar vi inn til Oslo. Hvorfor det? Det er en bok der jeg skal ha tak i. Som du ikke har i Solbæk? Mhm. Det er den siste boken om strikkhopping fra ballong. Ah, jo. Det hadde vært noe. Hva tror du pappa kommer til å si når Aud og mamma skal ut og hoppe i strikk, da? Det var snilt av deg å komme, Nora. Du aner ikke hvor fælt jeg har det her. Ikke har du svart på brevene mine heller. Og du ventet det? Jeg er jo faren din, Nora. Dette skal gå bra. Jeg har forandret meg, vet du. Vet jeg det? Har du ikke lest brevene mine, da? Nei. Jeg kastet dem. Du må tilgi meg, Nora. Jeg skal gjøre alt godt her. Altså, jeg bare kom til å snakke om mamma. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ki nishaniyon mein se ek nishani ye hai ki usne tumhare liye tum mein se hi auraton ko paida kiya. تاکہ تمہیں سکون نصیب ہو اور اس نے تم میں محبت اور وفا پیدا کی یہ نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں شہزاد سلیمی کیا آپ کو صوبیہ بیوی دختر خالد شاہ سے اپنا نکاح قبول ہے جی قبول ہے صوبیہ شاہ کیا آپ کو شہزاد سلیمی ابن ثاقب سلیمی سے اپنا نکاح قبول ہے جی قبول ہے بیٹا یہاں پہ سائن کر خالد صاحب تشریف لائیں آپ لوگوں کو بہت بہت مبارک ہو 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 بہ
Hvis ikke så går jeg. Nei, du må ikke gå, Nora. Jeg skjønner bare ikke hva det skal være godt for å rippe opp i det. Det vil jo ikke bringe moren din tilbake. Ja, men vi vet det. Enten så forteller du meg det, eller så får du aldri se meg noe mer. Jeg skal, Nora. Jeg skal fortelle deg. Er du sikker på at du vil høre dette her? Ja. Mamma falt ikke over bordet, Nora. Hun hoppet. Hva? Det er bare noe jeg har sagt for å skåne deg, at hun falt. Jeg ville ikke at du skulle bli... Mamma ville ikke leve lenger. Det er sannheten. Tok hun selvmord? Ja. Sånn er det. Hun bare hoppet over bord. Nora, du må jo skjønne det at jeg ikke ville... Nei, hun hoppet ikke. Hun falt. Nei, Nora, kjære deg. Jeg er bare nødt til å si det sånn som det er. Nå husker jeg det. Herregud. Jeg husker det. Guds nåde er stor, Espen. Men den som vender seg til ham i nød blir ikke skuffet. Jeg er imponert over deg. Hva? Jeg er selvfølgelig ikke over at du drepte din mor, men din vilje til soning for syndene, den står det virkelig respekt av. Vil du be for meg når jeg sitter inne? Det kan du stole på. Ja. Jeg får gå. Det var en ting til, Storbølle. Ja, Espen. Det gjelder Anita. Hva er det med henne? Hun sliter tungt om dagen. Og trenger all den støtte hun kan få. Klart det. Jeg skjønner. Det var min skyld alt sammen. Anita er uskyldig både overfor Gud og mennesker, så... Vær så snill og la nåde gå for rett. Og slipp henne inn i armen igjen. Jeg husker alt. Hun ropte om hjelp, ikke sant? Hun ropte om hjelp, men... Men vi gjorde ingenting. Vi bare seilte videre. Du gjorde jo ingenting. Vi bare seilte videre. Hun fikk bommen i hodet. Hun falt i vannet, og så ropte hun om hjelp, pappa, så gjorde vi ingenting. Ikke gå din vei, Nora. Vær så still. Ikke gå din vei. Hei, Nelly. Nei, med mindre vi får ny informasjon fra politiet i Tyskland, så er det fint lite jeg kan gjøre med han er Walter-type nå. Nei, jeg skjønner det. Nei, jeg kan bare beklage. Ok. Ha det bra, Nelly. Hei.
Hei. Jeg visste ikke at du var hjemme. Vet du om du har noen huvudvärkstabletter någonstans? Ja, det är någon i det skapet där. Ska du ut? Ja, jag ska bara ett litet ärn. Hvis Håkon kommer hjem før meg, så ligger det en liten beskjed til ham der. Ja, ja, jeg ser til. Ha det da. Samme, hei. Ja, hei, er det buketten? Ja, hei, er det Tove? Ja, hei, det er Silje her. Ja, takk for sist. Du, jeg skulle hatt noen blomster av deg i dag. Ja. Har du langstilkede røde roser? Eller mørkerød? 10? Ja, de er ikke gratis, jeg vet det. Ok. Nei, kort har jeg. Ja, da henter jeg dem på vei fra jobb, er det greit? Kjempefint. Ha det. Så jævlig da. Det er stakkars deg. Jeg er glad jeg har overstått det. Så var det fint at du var her når jeg kom hjem. Det er så godt å ha en å snakke med som skjønner litt. Jeg vet ikke om jeg skjønner alt, da. Men jeg skal i hvert fall prøve. Du er flink til å lytte. Og det er nesten enda viktigere. Takk skal du ha. Det er jeg som skal takke. Nå er det snart sommer, da. Ferie skal bli deilig. Hva skal du gjøre for noe? I ferie? Ja. Jeg vet ikke. Skal du reise bort? Jeg tror ikke det. Jeg og pappa skal sikkert på hytta. Jeg tror du kan jo være med da, hvis du har lyst til det. Kanskje. Eller skal vi bli her. Hele sommeren. Bare oss to. Hva gjør du her? Før jeg kom inn. Hvorfor skulle du det da? Jeg er jo ekskludert. Det er det jeg vil snakke med deg. Er det noe å si om det da? Ja. Vi
forhastet oss kanskje litt da vi gjorde det. Koret er ikke det samme uten sopranen din. Alt. Hva? Alt. Ja, alt. Ja. Ja, det er du sikkert. Ja, sånn jeg forstår. Ja, vi mener at det beste for deg nå ville være at du gikk inn i Armenien. Vil du det? Klart det. Bra. Ja, hvor er på vei for å synge akkurat nå? Vil du? Ja, selvfølgelig. Hva venter vi på? Hvor skal vi? Til fengselet. Gratulerer. Takk for tæren. Takk. Ja, her er Mubarak. Her Mubarak. Mubarak. Lodbad Mubarak. Mubarak. Tusen takk. Bahut bahut mubarak. Gratulerer begge to. For shukriya. Men nå skal vi ta en familiebilde. Kan ikke familien komme her? Vi tar fotografering. Kom igjen. Fort. Du har hatt mye hodebry på grunn av meg, ikke sant? Oh, nei, jeg har ikke tenkt på det, svigerfar. Men det har ikke vært lett for deg. Nei, men... Smil! Nei, det tok litt tid før jeg fikk hos Obia. Men vi to kom jo nærmere hverandre. Gjorde vi ikke det? Selv om du ikke fikk spise med oss? Smil! Kom igjen da, alle sammen. Vi tar bildet. Hei, har du det hyggelig, eller? Ja, da. Bortsett for at vi føler seg litt dårlig for ham, men... Åh, er det dårlig? Litt, da. Ja, men det er sikkert bare noe som går. Ja, det går sikkert snart over. Smil! En stor avdelsalle. Takk, herr ordfører. Hvor er hun? Hvem da? Mutti, selvfølgelig. Hun skulle overrekke donasjonen til Trygve Fridlunds minefront. Jeg håper ikke Håkon har fått henne til å svikte meg. Åh, Gud, det er hun, Walter. Mutti, hva er det jo? Jeg visste det. Du aner ikke hvor glad du gjør meg. Ja, vi må komme i gang her. Ja, kom så, Mutti. Ja, men jeg kan ikke holde tale. Du må overrekke sjekken. Du overrekke sjekken, og jeg holder tale. Hm? Kom så, Mutti. Nå. Det er en stor glede for meg og min kjære Mutti, som står her ved min side, og kunne fortelle at vi vil etablere et Trygve Frydenlunds minnefond for koma-offre. Vi i familien Frydenlund vet hva det vil si når noen blir rammet av en slik grusom skjebne. Ja. Så ber jeg deg, vår kjære ordfører, om å motta vår gave. Det er en sjekk på 500.000 kroner. Tusen takk. Ja, og da, kjære venner, over til det vi egentlig er her for. Det å bygge en bro er noe helt spesielt. Jeg elsker deg, Nikla. Now, I'll leave me while it's still.
Og hvordan går det med deg? Jo, det går bättre, tror jag. Vad fina blommor du har. Det är till Nelly. Har hon inte stått upp ännu? Jo, hon ska gå ut, sa hon. Ut? Ja. Sa hon vår? Jag vet inte. Hon lämnade ett meddelande till dig på bordet där. Hon sa inte vår. Nej. Har det hänt något eller? Ja. Är det något som jag kan göra? Nej. En bro är till för att knyta människorna närmare samman. Och därför är det mitt hopp att Svartöbroen i tiden som kommer ska vara med på att skapa det vi alla önskar oss. Nämligen ett varmare och mer öppet samfund. Och med detta överlever jag broen till kommunens representant. Vilma, kommer du? Oh, nej, bara kör nu. Jag väntar här. Farten av åter. Jag blir gärna med. Mm, hyggligt, Matti. Ja visst, sånne bøker har du jo ikke sjans til å få tak i Solbæk, ikke sant? Men her har du jo alt. Mm. Du, skal vi gå på konditori og ta oss en kake før vi drar hjem? Kan vi ikke heller gå på pub da? Du, se det! Er ikke det Roy da? Nei, visst er det Roy. Ida! Roy! Vi følger etter her nå, se på hans gangen. Den hemmelige elsker. Nemlig. Cola, hæ? Skal dere ha en cola? Er han kald da? Selvfølgelig er han kald. Ja, han kald da. Ja. Ja, men du, det er noe jeg må snakke med deg om. Ja, bare snakk du. Etter fast, når det ikke er fullt. Jeg henter den colaen, jeg. Jeg visste ikke at du var så flink til å danse, mamma. Kunne jeg få lov til å holde en liten kroppesmål? Ja, selvfølgelig. Kom igjen. Kunne jeg få litt oppmerksomhet? Et øyeblikk. Stille! Jeg vil nå på vegne av meg, Sobia og familien takke alle sammen for alle de fire gavene vi har fått. Og så vil jeg på vegne av meg og familien takke familien Shah for den fine festen vi har fått. Og be dem på middag til neste uke i Henningsvær. Og så vil jeg si en ting. Jeg kjempeglad for at jeg har kommet i kontakt med en familie som holder hjemmelandstradisjoner ved like. Ja, vi gjør så godt vi kan. Dette er en gave til deg fra mitt hjerte. Hva er det? Det er et slør.
Jeg ser jo det, men hvorfor skal jeg ha det? Jeg vil at du skal bære det, Sofia. Men jeg har jo aldri gått med slør. Nei, men vi må aldri glemme hvem vi er og hvor vi kom fra. Du må huske alltid at vi er muslimer. Muslimer, Sofia. Nei, men er det ikke Frydenlund? Jeg er redd du kommer for sent. For sent? Hva mener du med det? Åpningsseremonien er slutt på lenge siden. Har du sett noen til Nelly her? Ja, hun er på andre siden, men hun ville spasere tilbake over broen. Og Walter? Han tok vist følge med. Herregud! Hva er det? Kom! Ja da, jeg leste i dag. Svartøybrua. 15 fastboende. Koster 20 millioner. Det er litt av en dag for Walter Klogen her da. Oi, sånn. Hva er det? Se på den. Har du sett? Vi har funnet mappa. Okay, her står jo alt det vi trenger. Ok, kjør fram bilen. Ja. Hvor er det han skal den nå?
hva du vil snakke om egentlig? Nei, dere vet jo at jeg ikke har vært så bra i det siste. Du er ikke syk eller noe sånt. Har du vært hos legen da? Nei, det er ikke noe sånt. Men hva er det for noe da? Det er bare det at jeg er gravid. Du er gravid? Du er helt utrolig. Hør du, jeg skal bli pappa. Hva sier du til det her? Gratulerer. Dette må jo feires. Steinar, vær så snill, gi deg. Vær så snill? Gi meg? Jeg er så vidt begynt, jeg skal bli pappa. Skjønner du ingenting, eller? Er det noe skjønner du? Ikke det bare fantastisk? Hvorfor tror du han er her? Jeg vet ikke, hvorfor er du her? Fordi at Gry ba meg om det. Er det du som er faren? Er det jeg som er faren? Jeg vet ikke. Hallo, nå er jeg hjemme igjen! Hallo, bror! Hvor er dere henne? Neimen... Hei! Sitter du her? Med pappa enda? Du, bror! Det går ikke. Du kan ikke la Lilletrygge krabbe rundt sånn alene. Du... Ærlig talt, altså. Hæ? Du? Hallo? Hallo, din synsover, du. Du våkner. Hallo? Du, bror. Du. Hei, har du sett Bolten? Er det noe galt? Bare fortell meg hvor han er du. På broen. Under her, Mutti, og her oppe, her er fagkraftene. Uten dem så hadde broen svinget noe veldig. Disse strekkfiskene de har av stål for å kunne tåle de enorme kreftene som virker. Kom, så skal vi se på utsikten på den andre siden. Er det ikke en vakker bro, Mutti? Jeg er så glad for at du kunne komme. Jeg visste at du ikke ville svikte meg. Er du ikke frisk, Mutti? Du ser så rar ut. Der kommer Håkon også. Hei, hei, Håkon! Hei! Gi meg!